Ja, jeg fikk en i gave av kona faktisk. Jeg var ganske skeptisk, for jeg tenkte sånn, enda en duppe ditt med liksom, og enda noe mer USB og enda noe mer drit som skal lades. Og, for en Kindle har jeg brukt mindre og mindre egentlig. Jeg brukte Kindle veldig mye før. Ja. Så har jeg begynt å lese mye mer i bøker enn papir og kjøpe mer bøker og mye mindre Kindle. Da. Så der jeg tenkte jeg, faen, remarkable, enda en sånn greie der. Men den har... Ja, det, er det noe jeg kan reklamere for i podcasten, så er det den greia her. Det funker faktisk ganske bra. Så det blir ganske lekkere notater med håndskrift. Ja, ganske, noe... men de er litt dyre. De er dyre, ja. Jeg fikk de, så det hadde jeg kanskje ikke kjøpt det selv. Da. Så ja, det, velkommen tilbake igjen. Takk for det. Faen, er det fjerde gang nå det? Jeg tror kanskje, hvis, fordi det var en av de som var litt sånn kortere, men... I sammenheng med USA-valget eller noe. Ja, det var da vi gjorde en sånn hasteepisode. Mm. Kjørte ned her midt på natta omtrent. Ja. Og vi spilte inn og fikk det ut med en gang. Meget aktuell. Litt sånn episode man kanskje ikke går og hører på nå. Sånn aktualitetsepisode. Men hyggelig å ha deg tilbake inn her i hvert fall. Ja. Vi skulle egentlig møttes for en måned siden, eller et par uker siden, da glemte jeg nøklene til, hadde jeg ikke adgangskort til bygget, som hadde utgått, sånn var det vel. Så nå er vi her, nå er vi i gang, og da har det jo skjedd litt ting, og nå er det jo, akkurat per dags dato, da, 17. februar, så er det jo ingen tiltak, eller det er to, det er vel vaksinering og hold deg hjemme hvis du er syk, eller liksom hvis det er noen tiltak, jeg vet ikke. Nei, jeg vet ikke om det jeg gjelder som tiltak, men... Nei, et tiltak vi må gjøre her er at du må litt nærmere mikrofonen i hvert fall. Bare kjør den inn til den der. Rett opp i kjeften. Ja, så får vi kamera-switchen på deg når det skjer. Så det, men det er jo, som vi sa på vei inn her, da, det, er sånn, det er litt for stille og litt for rolig, og plutselig litt for hyggelig stemning. Til at jeg stoler helt på at er vi liksom ferdig med alt nå? Er det fryd og bare gammel og tiltak og lagt på hylle og alt mulig sånn, og... Nå blir det ikke noe flere, kanskje ikke noe flere skudd, og det blir kanskje ikke noe flere utbrudd. Vi er på smittetopp, og det ene og det andre. Så begynner vi å se slutten av nå, eller hva tenker du? Hovedsakelig så tror jeg det. Men som jeg advarte mot i fjor høst, var jo at... Da var det sånn litt sånn stemning som nå, at man bare, yes, da var den pandemien slutt, og nå er vi gjenåpnet, nå kjører vi. Men så begynte jeg jo å se på tallene fra Israel, som var litt sånn tidlig ute med vaksineringskjøret. Og så litt urovekkende tall derfra, og så 30. september så kokte jeg sammen en liten modell i et regneark for å se på det jeg hadde plukket opp av forskning som tilsa at den vaksinen mistet ganske mye effekt innen 6-7 måneder. Og det vil jo da bety at plutselig vil det da bli mange som ikke var så beskyttet lenger. Mm. Og hva det ville si for Norge da. Og da lagde en modell, og da viste det at mot slutten av november så ville mange som hadde tatt andre dose begynne å miste beskyttelsen, og da mange av de som først tok vaksinen, de som virkelig trengte den, de er eldre og i risikogrupper, og så den modellen tilsa da at mot slutten av november så ville mange begynne å miste beskyttelsen, som da kunne tyde på at det kunne komme en ny bølge med innleggelser og dødsfall. Og det var akkurat det som skjedde. Ja, det er det, for vi er der nå. Når det gjelder tredje dose, så har jeg plottet det inn i den samme modellen, og der er det forskningsfunn som tyder på at den kan miste en ganske god del av effekten innen 4-5 måneder. Så hvis vi ser på det i den samme modellen, så vil mange da miste beskyttelsen fra den tredje dosen nå og fremover. Og det har allerede begynt, ser det ut som. For den modellen da, ja, fra midten av februar, som er litt før nå, og utover frem mot påske da. Og det, hvis det skjer nå igjen, med forbehold om at omikron ikke gjør at det blir en dempet effekt av det da, men
da kan det bety at vi får en ny slags bølge nå. Hmm. For det virker som de intervallene for hvert skudd, er det bare mer, eller sånn, at de blir kortere og kortere, at det, man gikk jo nesten for at vaksinen skulle være permanent til at man kanskje måtte ta flere skudd, og så, ja, nei, nå må vi kanskje ha to, vi må faktisk ha tre. Det var 69 måneder, nå er det ned på 4-5. Jeg vet, er det også effektiviteten av vaksinen, altså kanskje dempes for hver vaksine man tar, hvert skudd? Eller? Ja, det er noe man jeg har lest om, for eksempel influensavaksiner, at man har vært redd for at hvis man tar de for ofte, så mister man litt av effekten av dem, at det ikke fungerer like bra, og at man kan bidra til at de begynner å ikke funke i det hele tatt. Så det kan jo også være saken her, selv om denne vaksinen er en helt ny type vaksine, så gjelder kanskje ikke det på samme måte, men vi ser jo allerede nå fra Israel og andre land nå at den tredje dosen ikke funker like lenge som den andre dosen gjorde, så det er jo tegn til det. Er ikke det vaksinen vi også tar nå, er ikke designet for alfa eller for en av de første variantene, at den også treffer dårligere på jo lenger ut på variant? De er jo utviklet basert på den opprinnelige, ja, den opprinnelige varianten, hvis man skal kalle det, den som det hele begynte med. Mm. Kommer det kanskje vaksiner da, som skal liksom ta seg for seg alle, liksom være en slags all-rounder, eller altså, som blir mer effektiv på et omikron også, for eksempel? Ja, nå tror jeg husker at Moderna sa at de hadde begynt å utvikle en versjon som var basert på omikron, som jeg lurer på om de snakket om at kanskje den kunne komme i mars eller noe. Mm. Men så vidt jeg vet, så er det andre selskaper som jobber med andre, altså ikke mRNA-vaksiner, men litt mer tradisjonelle vaksiner som kanskje kan være det da, du snakker om, da, at de gir litt mer all-round effekt. Fordi disse vaksinene går jo bare mot dette spike-proteinet, at de lærer opp kroppen til å gjenkjenne spike-proteinet, og det er bare en del av viruset. Mm. Kanskje du altså, har ikke vært snakket om sånn, altså, rett og slett komme med medisiner også, altså til altså behandling, men gud forbi tidlig behandling, det er kanskje ikke lov å si på YouTube lenger, da kanskje man er jævlig forsiktig på å gjøre noe. Ja. Nå blir det rett i karsotten med deg, fra ja. Spotify og alt mulig. Det er en sånn norsk til engelsk translator du, som jobber på høygir nå, for å liksom, ta liksom, din norsk drogen kanselering her. Ja, nei, det er jo mange, det er jo mange forskjellige behandlinger som har vært utprøvd og er under utprøving, og legemiddelfirmaene har jo laget sine egne medisiner som skal visstnok hjelpe, men virker ikke som noen av de er så veldig bra foreløpig. Det er fortsatt studier som sjekker ut ivermektin og disse andre som mediene og andre har sagt at det ikke funker, men det foregår jo studier på de likevel, fortsatt. Ja. Så vi får se, hvis det blir litt mindre sånn politisk belastet å snakke om disse tingene, så kan det kanskje hende at det plutselig dukker opp masse forskningsfunn som blir tillatt å publisere, og at det endrer hele forståelsen vår av alt dette her. Det har jo vært sånn hele pandemien, at ting som tidligere var ansett som konspirasjonsteorier og tull, plutselig er liksom nyheter, kommer på nyhetene, at det er det som er sant da, og bare, ja vel, men dere sa jo at det ikke var det for 6 måneder siden, så det er veldig spesielt. Jeg tenker på de som er tidligst ute da, sånn som man gjerne er i nyhetsspillet veldig opptatt av å breake ting og sånt da, hvis man altså da lufter teorier da, for tidlig, så kan det være at det faktisk på en måte kontoene blir slettet da, om det er Facebook, Twitter, YouTube, eller whatever liksom, du holder på med, som en av de store big techene driver og regulerer i sønder og sammen, så er det jo faktisk kansellert, men det hjelper jo ikke da, at hvis det blir det du sa faktisk var riktig eller delvis riktig senere, så er du uansett på en måte utradert fra radaren på sosiale medier. Det akkurat det har jeg slitt med hele min
karriere, kan du si, i, som kommentator eller mediekritiker, er jo at jeg som mediekritiker vet at det mediene serverer er ikke helt sant, da, veldig ofte, eller de kjører en ganske litt sånn konservativ profil på hva de tillater å sende ut, og akkurat dette her med å leke med forskjellige teorier, og det må jo være saklig fundert, men det går jo an å liksom se for seg forskjellige ting som kan være sant, og så legger man fram gode grunner til hvorfor man tror at det kan være sant, og så senere så viser det seg kanskje at det er sant, men mediene fungerer som en slags ja, redaktør for hva som er tillatt å snakke om, og hva som er tillatt å tro på kan stemme. Så hvis du er for tidlig ute, så for eksempel hvis jeg, nå tror jeg faktisk publiserte litt basert på den modellen min om at det kan hende at det kommer nye nedstengning, fordi det kan komme en ny bølge i slutten av november. Det skrev jeg jo, det var vel i oktober eller november en gang at jeg skrev det. Mm. Og da kan jo folk i media og andre bare le av det, og han har teit konspirasjonsteori-greier. Mm. For jeg går litt for fort foran, fordi jeg ser signaler som de ikke har fanget opp, og de ikke vil sette seg inn i. Mens jeg ikke forholder meg til det medien skriver i det hele tatt, for jeg går bare og finner ting ut helt selv. Mm. Fordi man går, oppsøker primærkilder og finner ut hva er det som egentlig foregår her ute. Og så var det jo det, så stemte jo det da, at det kom jo en ny bølge, og det kom en ny tiltak, og vi stengte jo delvis ned igjen i desember. Mm. Så hvis folk hørte på meg, så hadde de på en måte visste om det på forhånd og kunne liksom planlegge litt rundt det, og jeg delte jo dette her med kjente og folk som følger meg på Facebook og sånn, og da kan jo de få en slags fordel av å være tidlig ute med å vite hva som kommer da, hvis man stoler på en som meg da. Mm. Mens hvis man bare stoler på media, så lukker man ørene, og da taper man den på en måte. Det blir jo en slags konkurransefordel i noen sammenhenger, hvis du vet hva som kommer til å skje, eller hva som er mulighet for at det kommer til å skje, så kan du gjøre tiltak og sånn som andre ikke kan, og det er jo veldig viktig for eksempel i forretningsverden. Mm. Det burde jo være agnostisk i hele tiden, at det ikke er sånn at man bare går etter skal si, ditt stoff eller den andre sides stoff, men altså at man tar inn alt da. Det er jo det som vi på en måte burde strebe etter, at vi har mest mulig teorier, synsing, kommentarer, fagvurderinger, forskjellige typer syn på viten, altså det siste vitenskapet og så videre. Og så ja, ha tilgang til mest mulig der, da. Men det er jo en følelse at det er sånn, det kan jo også bare være at store mediene er ekstremt opptatt av omdømme. Og hvis man da som, skal vi si, på redaksjonelt nivå, eller leder og sånne ting, begynner da å lefle for mye med det som man bare gjør, lar spaltister og sånne, skal vi si, selvstendige tenkere og spaltister, altså de som skriver artikler og som ikke så på en måte står for sin egen regning, det de sier og så videre, så kan det være at de bare lemper det over på alt på dem, men at de ikke selv tør å gjøre noe som helst på en måte som kan virke kontroversielt eller som virker utenfor normen, og som kan gjøre at de, hele avisa eller mediehuset fremstår som litt konspiratorisk, og da går det direkte utover omdømmet, som er så jævlig sårbart for, og viktig da, for disse store mediehusene. Så det kan jo være sånn en omdømmefeighet, at man bare holder på det absolutt tryggeste og stiller FOI og helsedirektoratet i de safeste spørsmålene for å liksom bare spille ball da. Ja, men samtidig omdømme, nå har jo de tatt feil om veldig mye da. Men du får ikke en omdømmeskrell hvis, nei, du er på, hvis du er på, skal vi si det, majoritetens konsensus-sida, så får du ikke en omdømmeskrell, fordi dette var, vi visste ikke bedre. Dette, ja, var, vet du hva det informasjonen sa da? Mm. Tror jeg da, det er sånn. Ja, det er jo noe av, og det er jo en innebygd sånn flokkmentalitet i det, at
så länge du håller dig med flocken så får du aldrig liksom ansvar eller omdømetap eller noe som helst, fordi da kan du bare gjemme deg I flokken og si at ja, men det var det alle trodde på. Men jeg mener jo at man må jo klare bedre enn det når man skal være en presse da. At man, for eksempel da, jeg sier jo ikke at vi skulle bare stolt på det jeg sa om noe som helst, men de kunne jo ha tatt opp ting jeg har skrevet og sjekket opp I hvordan jeg kom fram til det, og så kan de kanskje spørre FHI eller noen andre fageksperter, liksom, hva tenker du om det her? Og da kan man kanskje få til en sånn diskusjon, da, liksom, hva kan det her være I ferd med å skje, og hvorfor det, og hvorfor kanskje ikke. Og, jeg regner jo egentlig med at noen I FHI satt og lagde akkurat den samme modellen som jeg drev og lagde. Fordi det jo bare basert på vitenskapen, forskningen som ble gjort, observasjoner av hva som foregikk I Israel for eksempel, fordi de var veldig tidlig ute. Så jeg regner jo egentlig med at de lagde noe sånt, noe tilsvarende IFO, kanskje sikkert enda bedre enn det jeg hadde lagd, for jeg har jo tilgang på veldig lite data sammenlignet med dem da. Får du jo mye kontakt med dem og sender dem mye mailer og etterspør ting, og så får du svar og får du vite ting og får du modeller og tall og sånt når du spør? Jeg har jo noen som jeg I kontakt med I FHI, men det jo, de har jo hver sin på en måte, avdelinger og sånt, så det jo ikke alle aspekter ved dette her som jeg da kan få tak I informasjon om. Men jeg har sendt mange mailer til Preben Avetsland. Han har aldri svart meg, så vidt jeg kan huske. Ikke svart meg, han har invitert han hit. Så, Preben, nå må du komme her snart. Jeg har fått svar fra noen av de som driver med genomsekvensering. Jeg var I kontakt med dem angående delta-varianten og tallmateriale som mediene brukte rundt det og fant liksom ut at de tallene som man gikk ut med I de rapportene deres og media var jo ganske dårlige. Man kunne ha veldig liten sikkerhet om at de stemte, da, at de var riktige. Med tanke på hvor stor andel delta-variant det var på det tidspunktet. Så de svarte, og de litt mer sånn på gulvet, for å si det sånn. De skikkelig nerds som langt nede I FHI, som synes det sikkert spennende hvis noen tar kontakt med dem og spør dem om fagfeltet sitt og hva de driver og koder med. Mens litt lenger oppe I systemet og kanskje da mer mot PR-avdelingen I FHI så det litt sånn stille når jeg spør. Det burde jo liksom vært en sånn der graveinstans, jeg vet ikke hvordan det skulle vært, altså en eller annen journalist eller en eller annen sånn skikkelig klegg som da ikke tilhørte NRK eller liksom noen av de store medier, men som var på en måte en del av, skal vi si, de overordnede til FHI igjen, da, som du også kan liksom stille, så kunne du grille liksom med FHI, hvor de da også plikter å stille opp og komme med svar I form av en langform podcast eller et eller annet sånt. Da, sånn. Ja. For det jo sånn, det jo, man skjønner at de har arbeidstid, de har masse å gjøre, de har ting å drive med, og så videre, og oppdrag og sånn, men det jo, så, de stiller vel stort sett bare opp liksom der hvor liksom dags 18, eller liksom de store tingene hvor og prioritere tiden ditt, og jeg tror det veldig mange sånne, altså jeg tror å dukke opp, ikke nødvendigvis den podcasten her, men mange andre sånne mellomstore podcaster kunne gjort at mange andre nye spørsmål kunne komme til, som sikkert var enda dummere spørsmål, enklere ting som kunne blitt besvart, beroliget med, og truffet enda flere med mye mer basic informasjon ved å liksom stille opp, bare gå ned på podlista og se på de 100 største for eksempel. Masse podcaster her som de kunne stilt opp på I mindre høytidlige settinger, også gjort en god samfunnsjobb på, da, tror jeg, liksom, uten at man skal jobbe seg ihjel med intervjuer selvfølgelig. Nei, det her burde jo skje via den vanlige pressen, sånn, egentlig, men de har jo vist seg å ikke kunne gjøre jobben sin nesten I det hele tatt, og stiller veldig få sånn kritiske spørsmål sånn sett, og
Det hadde vært kjempedigg hvis man hadde det kunne som du sa være en journalist ansatt hos FOI som lagde en podcast for dem og hvor de da hanka inn folk fra FOI for å gå gjennom ting publikum lurte på og forklare ting veldig grundig alt det, for det jo veldig tungt stoff en del av det her og nøste opp i masse sånne ting folk lurer på og teorier og andre ting fra sånne som meg da, liksom, hva tror du om det? Hva mener dere med det dere har skrevet i denne rapporten her? Er det feilkilder til disse tallene her? Hvor gode er disse tallene? De som jobber med dette her i FOI, de kunne jo svart det her på en stående fot. Mens i stedet så er det bare Line Wold eller Camilla Stoltenberg som dykker opp på Dagsrevyen eller Dagsnytt 18 eller debatten og hvor det blir en veldig sånn overfladisk debatt om masse pjatt som ja, ikke begrenset taletid og det er veldig, veldig stramme formater da. Du kommer liksom ikke ned i noe som helst vesentlig på de debattene. Det blir liksom overordnet spørsmål om tror du det kommer nye tiltak og liksom sånne dystre spørsmål da? Ja. Men, altså, til det juiciest du har fått på å si, men du har jo skrevet at FOI driver på kanten av desinformasjon. Det er en ramsalt overskrift. Altså, hva legger du i det? Det var vel om dette med sykehusinnleggelser og uvaksinerte og den type ting. Og problemet der er at de gir inntrykk av at tallene deres er mye mer sikre og enn de egentlig er. De legger liksom litt sånn skjul på hva feilkildene kan være i tallmaterialet de bruker, og derfor så gir de liksom en sånn slags skråsikkerhet om en del ting, selv om de kanskje ikke mener å gi uttrykk for det på den måten. Hvordan da, tenker du da? Nei, altså at bare det med at det er feilkilder til de tallene de bruker, at det er enkelte ting de ikke kan fange opp, og at det er for eksempel dette med innleggelser, at i rapportene der så står det at de overvåker alvorlig covid-sykdom, men rapportene handler jo bare om sykehusinnleggelser. Det er mange på sykehjem i Norge som blir alvorlig covid-syke som bare behandles på sykehjemmet, og det står det i flere studier fra FOI. Der står det svart på hvitt at i all hovedsak så anbefaler de å behandle eldre sånne pasienter som bor på sykehjem, de anbefaler å behandle dem direkte på sykehjemmet, ja, ikke på sykehus. Litt fordi det er litt sånn at de ikke har lyst til å flytte dem fra sykehjemmet til sykehuset, fordi de har liksom sin base og føler seg mer komfortabel på sykehjemmet. Da. Så innleggelsetalen er kunstig lave, er det du tenker da, eller? Ja, men det er jo innleggelser, da, men det gir jo bare en del av hvem som er alvorlig syk av covid. Når rundt halvparten av de som dør av covid i Norge dør på sykehjemmet, så kan man jo tenke seg at halvparten eller mer av de som er alvorlig covid-syke er på sykehjemmet og behandles på sykehjemmet. Og hvis man da ikke tar med at de eksisterer, så underkommuniserer man hvor mange som egentlig blir alvorlig syke av covid, og man gjemmer på en måte vekk kanskje en halvparten av de som blir det. Og det er rett og slett fordi de har ikke tallene. De har ikke tallene på hvor mange og hvem som blir alvorlig covid-syke på sykehjemmene. Jeg tror det jobbes med og datasystemet rundt dette her, norsk pasientregister og andre lignende ting, for å få registrert dette her bedre, men de har ikke tallene, og derfor så
som vi har sett i mange deler av pandemien, at de bruker heller dårlige tall enn å liksom la være å si noe. Og det er litt uheldig når de dårlige tallene kanskje gir et helt feil bilde av situasjonen. Men med andre dårlige tall da, var det sikkert den der, jeg vet ikke om vi snakket om det tidligere en gang, ja, men det størrelsesforholdet vaksinerte, uvaksinerte på innlagte på sykehus, var det, er det også en del av de tallene mine er skjeve? Ja, der er det mange forskjellige ting å ta tak i, og det skal jeg publisere mer om ganske snart, men der er det jo mange forskjellige feilkilder som gjør at de har endt opp med å overdrive hvor mange, eller andelen uvaksinerte blant de innlagte. Og det handler om på en måte dette her med sykehjemmene og alle de eldre pasientene som bare behandles der, de er jo ikke med i tallene, men de som bor på sykehjemmet er fortsatt med i nevneren når de skal regne ut insidens. Så hvor hyppig folk i en viss befolkning blir syke. Mm. Så det er cirka 40 000 på sykehjem i Norge. Siden de i stor grad ikke blir sendt på sykehus når de blir alvorlig syke av covid, så teller de aldri med i telleren av det tallet. Mens når de skal regne ut hvor mange per innbygger i den gruppen, så er jo de med i nevneren i det tallet. Så da blir jo det resulterende tallet blir jo for lavt. De må jo da egentlig, hvis de skal gjøre det på den måten, så må de jo trekke fra de 40 000 da, fra den populasjonen, før de skal regne ut tallet, siden de egentlig ikke teller med. Men så kan man jo si at jo, men vi har jo sagt at det bare gjelder innleggelse på sykehus, og det er jo riktig, men det gir likevel sånn misvisende bilder, fordi folk flest der ute, når de leser nyhetene, så, og når FHI selv snakker om alvorlig sykdom i rapportene sine, og så peker de egentlig bare til innleggelser, så oppstår en sånn misforståelse om at dette tallet gjelder alle som er alvorlig covid-syke, og det er det ikke. Men hvis vi bare konsentrerer oss om at dette her faktisk er bare snakk om innleggelser på sykehus, så er det jo også sånn at mange av de som har vært innlagt er utlendinger. Dette her skrev faktisk Aftenposten en artikkel om i desember, at østeuropere var veldig høyt overrepresentert blant de innlagte på det tidspunktet, og at de, mange av de var uvaksinerte, da, at det på en måte trakk opp tallet på de uvaksinerte i den andelen. Da. Men det sto jo også der i den artikkelen at det kan være en feilkilde til tallene der, ved at de FHI vet jo egentlig ikke om vaksinestatusen til disse østeuropærene og generelt utlendinger som har fødselsnummer og bor i Norge. Fordi, som en annen artikkel fra Dagsavisen noen uker senere avslørte på en måte, er at mange polakker som bor i Norge og har fødselsnummer og er registrert boende her, de dro hjem til Polen for å vaksinere seg i fjor sommer, fordi vaksineringen gikk litt sånn tregt i Norge på det tidspunktet. Mm. Vet ikke om du husker det, at vi sleit litt med leveransen, litt for grunn av AstraZeneca, at man sluttet å bruke den, og så måtte man skaffe andre vaksiner, og så videre. Da dro en del polakker og andre østeuropere hjem til sine hjemland, og vaksinerte seg der, og så kom de tilbake til Norge. Og da har ikke de vaksinene de har tatt blitt registrert i Norge. Og helsevesenet i Norge har ikke vært noe særlig interessert i at de skal etterregistrere dette i Norge, fordi som borger av EU
så kunde de bara bruka EU:s vaccinpass här I Norge, hvis det skulle uppstå något behov för det. Så varför skapa mer arbete för norsk hälsobyråkrati när de kunde bara bruka det? Var ju tanken deras då. Så då hvis någon av de blir lagt in på sjukhus I Norge, så blir de registrerade som uvaccinerade. Hmm. Og når man ser på tallene på innlagte fra liksom helt fra I fjor høst og frem til nå, så har jo det vært ganske mange av de som var født utenfor Norge og EU-borgere og da spesielt østeuropere har vært også veldig høyt overrepresentert blant de innlagte. Og da det veldig lett å tenke seg at en vesentlig andel av de nok vaksinerte, men blir kategorisert som uvaksinerte. Mm. Og det betyr jo at FHI har overdrevet kanskje ganske kraftig hvor mange av de innlagte som har vært uvaksinert. Men jeg vet jo ikke. Jeg aner ikke hva fasiten fordi jeg har ikke tallene. Og de, jeg har sendt dette til FHI, jeg har sendt mailer med Aftenposten om å grave I dette her. Det jo Aftenposten som først skrev om det, men nå nekter de å grave noe mer I det. De sier bare, jeg fikk en sånn sur mail tilbake, at liksom, poenget at vaksinene virker. Punktum. Det liksom, der fikk du den. Bare, ja, men det var ikke det som temaet her. Liksom, hvorfor kan ikke dere finne ut av dette her? For det jo ganske vesentlig om FHI har overdrevet dette her, fordi det var jo en del av det som satt I sving en sånn veldig hatsk stemning mot uvaksinerte. Mm. Ja, fordi altså, nå har du jo vært opptatt av sånn her, men det var ganske interessant, jeg nevner det nesten alle jeg snakker med, sånn der, å se på det trykket som bygdes opp helt når, men jeg synes det toppet seg rett før jul, slutten av november, desember, og så bare gå igjennom på en måte Twitter, Facebook, whatever, kronikker. Hva slags sinnssyk lynsjestemning var måtte uvaksinert på en tid. Det er helt sinnssykt å se tilbake på nå. Og jeg var sånn der, ok, hvis... For det virker som alle de her koronadebattene og temaene som har vært liksom hele veien, de varer veldig sjelden. Liksom. Det alltid noe nytt som kommer på en måte som stjeler nye spill. Og nå var liksom, da var det uvaksinert, da tenkte jeg sånn der. Det har ganske mye å si... om man tør å ymte seg frem på I debatten, og helt til kanskje også si, de som turte å si at de var uvaksinerte I november-desember, en helt annen greie da, enn det for eksempel nå, bare to måneder etterpå, så vil jeg si at trykket og stemninger rundt det har roet seg en del. Nå det mer på liksom vaksin, akkurat sånn et nytt tema tatt over, som vaksinepass, nye tiltak, skal vi bevare de gamle? Så hele tiden sånn der... Men akkurat da var det helt sinnssykt giftig stemning, og bare sånn samfunnsdebattanter som du aldri ville tenkt liksom... Vi har gått I de baner, vi har vel nevnt Kjetil Rollestad flere ganger, også frem på liksom den her, det var kanskje mer, han var kanskje med på vaksinepassdebatten, jeg tenker meg om. Han var kanskje ikke så mye på den de uvaksinerte, eller det kanskje litt to siden av samme sak? Jo, det var begge deler, tror jeg. Hvor han, jeg tror han mente at liksom, hvorfor kan vi ikke, hvorfor det problematisk å snakke om å tvangsvaksinere på en måte, å tvinge folk til å vaksinere seg, det burde man kunne snakke om. Men var det det han sa? Var det ikke det at han ville ha koronapass og at vi skulle få samfunnet I gang jo, det også. Kulturliv og sånt? Jeg tror det var begge deler. Men vaksinetvang, det kan jeg ikke huske. Det husker jeg ikke helt. Jeg tror det var snakk om, ikke at han gikk inn for at man skulle gjøre det, men at man måtte kunne liksom diskutere at det var liksom innenfor det som burde være mulig å snakke om politisk. Da. Mm. Mette Kalage sa også det at altså hun ville ikke utelukke tvangsvaksinering for enhver pris. La oss si at det dever som fluer da, fra nedenfra opp, at liksom, spedbarn de som dør hyppigst, og de gamle dør litt mindre hyppig, at det ekstremt giftig. Så var det jo, på en måte, da jo det en sånn ekstrem measure som kanskje hadde vært fornuftig å ta inn. Det, man kan jo liksom ikke utelukke det heller I sånne helt de villeste scenariene, men det farlige jo terskelen. Hvor det man, hvor kikker tvangsvaksinasjonen inn da? Ja, og for denne sykdommen så jo, I Norge så tror jeg dødeligheten jo
nede i 0,2% eller noe sånt av de som blir smittet. I hele befolkningen, eller er det? Ja, av de som blir smittet, så er det 0,2 eller 0,1% som dør. Og det tror jeg nok ikke kan kvalifisere til en sånn type scenario som du snakker om. Men selv om det var en sånn situasjon hvor det var ekstremt dødelig, at, så tror jeg, altså vi har jo allerede sett nå med såpass lav dødelighet som nærmer seg influensa, så har folk vært veldig villige til å vaksinere seg helt frivillig. Det er vel snakk om 90% av voksne som har vaksinert seg helt frivillig i Norge. Selv om frivillig kan man diskutere om det er riktig ord å bruke når det har vært så helt sinnssykt sosialt press om å gjøre det, men jeg vil si at det er at vi må kunne si fortsatt at det er frivillig selv om det er sosialt press, altså fordi ja, at det, ja. du er fortsatt ikke utestengt fra noe innenfor Norges grenser med å være uvaksinert ennå. Nei. Så jeg vil jo si at det fortsatt er en god fritid, men det er, altså det er jo det skal si stigma av det sosialt presset er jo har vært helt avsindig. Men det gjør fortsatt også at det er sikkert mange som har latt seg overtale, overbevise og så videre, og forandre mening, og synes at livet blir litt enklere av å vaksinere seg, og det er jo litt synd at man skal kaste prinsippene sine på sjøen sånn sett. Da. Ja, og det blir litt sånn debatten om hijab og burka, og sånn, hvor man sier at ja, men det er jo frivillig. De gjør det frivillig. Sånn, ja... Det er litt sånn Asterix bak svaret der, fordi når du har såpass mye sosialt press på deg om å gjøre noe, så oppleves det ikke så ofte som reelt frivillig. Men poenget mitt var egentlig at hvis det var ekstremt dødelig, hvis det var en sykdom som var ekstremt dødelig, så... Hadde vi sett det jævlig tidlig også? Det hadde vi, og, ja. Og det ville jo... Da ville jo alle jo, i hvert fall gjort det frivillig. Så da hadde nok ikke vært noe behov for å gjøre det, noe tvang rundt det. Fordi da hadde det vært helt åpenbart at man gjorde det. Da. Det var ingen bedenkeligheter ved å vaksinere seg, fordi det var så ekstremt farlig. Men man skal jo aldri utelukke det. Man kan jo aldri vite hva fremtiden bringer, men... For akkurat dette viruset så virker det jo litt usaklig. Men det har jo vært veldig trist å se mange sånne debattanter som Rollnes og andre som kastet seg på dette toget mot de uvaksinerte, litt sånn prinsippløst. Og folk som vanligvis er opptatt av individets rettigheter mot staten og generelt sett menneskerettigheter og at man skal ikke tukle med folks kontroll over egen kropp og eget liv, med mindre det er absolutt nødvendig. Og det virker litt som mange bare kastet seg på, fordi hvis ikke du gjorde det, så blir du plutselig utestengt sosialt, og du blir liksom... men ved første øyekast synes jeg jo de to argumentene som da sto sentralt, var, altså de, er jo veldig, de var jo veldig lett å kommunisere, veldig lett å forstå, og veldig håndgripelig, og veldig lett å ta inn over seg også. Sånn hvis du blir fortalt av en autoritet, myndigheter eller fagpersonell, at A, du har mye sjanse til å bli veldig, veldig syk, og bli innlagt og dø, og at du da også vil være med på å spare sykehuskapasiteten, for den er veldig... Veldig liten i Norge, ekstremt liten i Norge. Og B, du viser også hensyn til andre mennesker, fordi du smitter av mye mindre, eller nesten ingenting. Altså det har jo, den grad forskjellen her har jo variert til å bli mindre og mindre. Så nå er det jo helt akseptabelt, eller skal vi si enighet rundt, da, at også fra FHI og helsedirektoratet, at vaksinerte smitter jo like mye som uvaksinerte, men på det tidspunktet der, sånn oktober-november i fjor, så tror jeg det var et veldig sterkt argument at du ikke skal smitte dine medborgere, at du da er med på å begrense smitten og avslutte pandemien mye før. Og hvis du ikke er med på det, så er du med på å fucke helsevesenet og spre viruset mye mer. Så det er sånn, de to tingene der isolert sett er jo nesten sånn no-brainere, med mindre du gir de der
tanke litt juling. Jeg husker jeg drev jo på punkt 2 da, prøve å finne ut liksom, for jeg spurte deg mange ganger, for jeg tenkte sånn, det jo et par nøkkelpersoner, de vil hele tiden og spør masse dumme spørsmål til, som følger mye mer med enn meg, så sa han, er det, ingen som kunne gi meg et ordentlig svar på det i fjoreskrivet, sånn, hva er, hvor mye mer smittsom er en vaksinert i forhold til en uvaksinert, og finnes, og hvor mye, skal vi si, er styrkeforholdet svekkes etter hvert som vaksinen blir svakere og svakere. Det var helt umulig å finne noe informasjon på det. Jeg sa, ja, det var litt interessant da. Så det, men nå jo det punktet borte, og det har jo også avdekket at men hva faen er det som foregår innenfor helsevesenet vårt? Altså, hvorfor er kapasiteten så ekstremt lav at når at vi må stenge ned hele samfunnet for at det et par... Liksom 30 uvaksinerte som vipper hele greia over ende. Det ja. Sånn... Men det spørs jo om det egentlig var salt, og det var det nok antageligvis ikke. Og der igjen gjorde ikke pressen jobben sin. De hørte bare på alt helsedirektoratet sa. Mm. Jeg tror det var på slutten av året, så i fjor, så begynte helsedirektoratet endelig å publisere grafer av hvor mange som var innlagte i Norge til enhver tid, og hvor stor andel av de igjen som var covid-pasienter. Og da så man jo at covid-pasientene var jo en liten fjert av total innleggelser i Norge. Det var sånn et par prosent. Men på intensiven så var det jo... opp mot en fjerdedel som var covid-pasienter, så det er nok der skoen trykket på intensiven, mens man i samfunnsdebatten egentlig snakket veldig generelt om innlagte og innleggelser og, og sånn da, men hvis det var på intensiven at det egentlig problemet var, så burde man jo snakket om det da. For det kan jeg jo se at hvis det var en fjerdedel som bare var covid-pasienter på akutten på intensiven, så er det jo det er jo det mest ressurs da bruker man jo mest ressurser på sykehuset så det skjønner jeg jo men da må man også spørre liksom, men har de ikke planlagt for det her som det har jo faktisk vært oppe til diskusjon nå da, at vi må jo være bedre rustet enn som så og det er jo litt meningsløst, fordi før valget, det var jo valg i fjor, og før valget så skrev jo jeg i august eller noe sånt, en måned før valget, at den neste regjeringen kommer til å få en helsekrise i fanget, fordi effekten av alle nedstengningene, og det kommer sikkert til å da komme en ny bølge med koronapasienter, men mest av alt dette med alle effektene av nedstengningene, fordi det har man sett i mange land at mange typer pasienter vender plutselig tilbake til helsevesenet etter å ha vært på pause. Innlagte i 2020 var jo ekstremt lavt hele året, fordi helsevesenet gikk nesten i dvale. De nekta liksom å ta imot folk og masse forskjellige tilbud gikk i oppløsning og så i 2021 så begynte man da å starte opp igjen en del ting da, og da begynte pasienter å vende tilbake og liksom, ja, jeg skulle jo hatt en hofteoperasjon og mange sånne ting da, og da plutselig blir det veldig lang kø på ting og så sliter man med bemanningen, fordi de blir syke, eller de havnet i karantene, eller isolasjon. Så da hoper det bare seg opp. Da. Og så har man problemet man fikk med RS-viruset, som var også en ting jeg skrev om tidlig i fjor, fordi man så det samme skje i Japan. Jeg tror det var Japan, de har en annen, litt annen sesong enn vi har på den der luftveissykdomssesongen. Da. Og da var det, da plutselig så var det en eksplosjon av RS-virus, og det skjedde også i USA, i sørstatene, tror jeg, hvor og det var jo fordi barna i disse stedene hadde ikke
vært på skolen, de hadde ikke vært i barnehagen, spesielt i USA, og jeg har ikke helt oversikt over hvordan det var i Europa generelt, men i USA så var det mange steder hvor barna var hjemme i over et år. Og da fikk jo ikke mange av disse vanlige sykdommene ta sin runde som de pleier. Da hopet det også seg opp, fordi da plutselig når man kom tilbake på skolen, tilbake i barnehagen, så spredde dette her seg som ild i tørt gress. Fordi da var det ingen som hadde noe immunitet. Fordi det, der er det jo så at du har fått det, og så har du kanskje immunitet mot det i ett eller to år. Plutselig var det ingen som hadde immunitet, og da havnet masse spedbarn på sykehuset med dette her, og eldre. Så det var... det var jo egentlig det som først skapte krisen i Norge i november, var, det var en voldsom bølge med RS-virus som sendte masse små barn på sykehuset og en god del eldre. Og i stedet for å snakke om årsaken til det, som var jo på grunn av nedstengninger, Så begynte man å snakke om de uvaksinerte, og at det var egentlig deres skyld at det var dårlig kapasitet på sykehuset. Og som du har sagt, også pandemien, da. Pandemien har forårsaket at det nå blomstrer opp i ditt og datt, og det ene og andre, ikke sant? Så for å si det som det er, som du også påpekte en gang, at det er jo på grunn av tiltakene. Vi ser mange av disse problemene her, og det er ikke sånn, det er ikke pandemien at vi har liksom, sikkert en store uhyggelige tal med rundt selvmord nå under de siste to årene som vi... alt mulig sånt, og det er jo fordi at vi har stengt ned samfunnet så utrolig hardt i forhold til hva vi egentlig har kanskje trengt å gjøre da, og på en måte også det er jo et helt annet aspekt som er veldig spennende, det er med et eller annet sånn forskning nå som hadde vist altså at nedstengningen fungerte ganske litt effektivt mot det det skulle liksom forhindre da, og da er det virkelig sånn, hva visste vi om nedstengninger når vi liksom da stenger ned hele landet første gangen, en gullvåg steg ned hele landet uten dokumentene er borte og sporliste og hele pakka. Så liksom da, på grunnlag av hva? Ikke sant? Altså det er jo derfor det ikke er noen dokumenter. Fordi det var jo ikke noe grunnlag. De gjorde det fordi Danmark gjorde det, og Danmark gjorde det fordi Italia gjorde det, og Italia gjorde det fordi Kina gjorde det. Så det er jo en flokkmentalitet der også, at... lederne i alle disse landene, de fikk panikk og bare dilta etter hverandre en etter en. Og det ble jo avslørt ganske lenge siden at italienske myndigheter, de fikk jo faglige råd om å ikke gjøre noe sånt, men de gjorde noe annet i stedet for. Og så fulgte alle bare etter Italia, for det er masse syke som kommer hjem fra Alpene og alt det her. Se hva Italia gjør, de har masse folk som dør. Men det var jo et Italie, deler av Italia, veldig mange gamle mennesker. Så at det rammet dem spesielt hardt var ikke noe overraskende, og at man snakket om at det skulle bli sånn som Italia i Norge hvis ikke vi gjorde som dem. Det var jo latterlig. Nei, fordi den befolkningen der er jo veldig utsatt, fordi det er mange, mange eldre i akkurat den populasjonen i Bergamo og i de områdene hvor det var hardt rammet. Så det er jo klart at hvis du bare tar en kontrollsjekk på faktaene her, nei, det kommer ikke til å skje sånn i Norge, fordi vi har ikke en sånn type befolkning. Men det var ingen som ville høre, ingen som ville sjekke opp i sånne ting. Det var full moralspanikk, og skulle vi bare stenge ned for å følge etter alle andre. Og det hele, alt det der kan nok ha skjedd på grunn av Kina, og at de egentlig prøvde å lure oss alle til å gjøre det. For de har jo vært det villeste, men det er ikke godt å si hva de har gjort, og hvor fort de har gjort det heller, ikke sant? Nei. Jeg tviler ikke på at de har sveisa igjen dører og sperret folk inn. Det kan jeg godt se for meg at... Det vet sikkert, vi ikke. Nei, vi vet jo ikke det heller. Vi vet ikke om det var bare sånn fake TV. Fordi det var masse sånne rare videoer som dukket opp, og kinesere som falt om midt på gaten, og masse sånt som har vist seg at det så litt sånn hokey-pokey ut. Det så litt sånn, hvis man ser litt kritisk på det nå, så ser det litt fake ut, og det er jo ikke et ukjent fenomen. At sånne regimer lager litt sånn
fake videoer for å syke ut andre. Mm. Og Kina jo ekstremt flinke på dette her med sånn skjult psyops og sånn sånn påvirkning via alt mulig av kanaler, både åpenbare og skjulte. Så det jo flere som har skrevet om at masse kinesiske bots drev og prøvde å påvirke italienske politikere i februar og sånn, i 2020, til å gjøre som Kina, gjøre som Kina. Kina vet best, og Kina har vært veldig flinke til å slå ned viruset. Dere burde... Hvorfor har dere ikke, har dere ikke samvittighet til å gjøre det gode valget å gjøre som Kina, ikke sant? Mm. Masse sånn bots og spam på Twitter og sånn mot italienere for å påvirke dem til å gjøre det her da. Og så gjorde de det, og så fulgte alle andre etter. Og det tror jeg er en litt sånn skjult sånn historie som en ekte journalist kunne grav litt oppi da. Hvordan skjedde egentlig alt det her? Hvorfor skjedde det sånn? Jeg vet ikke om det vil vise det. Fordi det er så mange som ikke vil vite. Ja, men altså, det er, ting kan være veldig, snus veldig opp ned, liksom bare 5, 10, 15 år at det, husk at det kommer jo også en ung generasjon opp nå som har vært gjennom det her som barn og ungdommer, som kanskje har noe helt andre motiver for å grave i dette her, og hva finnes faen ikke av informasjon da, av det ene og det andre, og mulighet, og digitale spor og sånn, så jeg er ikke så sikker på at liksom, den oppvasken der er helt gjort. Altså. Men vi kan hoppe tilbake til bare til helsevesenet, for jeg synes jo Aksel Fridstrøm har jo vært litt på ballen der rundt liksom, hva skjer egentlig med sykehuskapasiteten, og at vi må begynne å stille spørsmål om hva er det helsemyndighetene driver med, altså hvorfor har det ikke skjedd noe med kapasiteten, hvorfor har det ikke økt, hvorfor har det ikke gjort noe, skulle ikke beredskapen være mye større i forhold til beredskapsplanen fra 2014 eller noe fra. Og nå har jo også regjeringen foreslått den her med tiltakspakker, som da vel FHI har utredet, tror jeg. Så det beskriver hvor mye samfunnet skal stenge ned i de liksom, ulike fremtidige pandemisituasjoner da. Og med noen tilsvarende pakker for hvordan helsevesenet skalerer, det finnes jo ikke. Altså, så hvis det skjer, kommer liksom noen nye nivåer av pandemi eller omikron eller en ny variant som sprer seg, så skal disse tingene skje sånn gradvis i samfunnet, men det er ingen tilsvarende på en måte, endringer som hvordan skal helsevesenet endre seg i takt med disse tingene her. Og det er jo sånn der, går litt tilbake på det som helsedirektoratet har sagt selv, at det, som han skriver at man ønsker å ha en mest mulig normal sykehusdrift selv under en pandemi. Altså akkurat som man skal si under krigstilstander, så skal liksom sykehuset drives som mest mulig normalt. Det skal liksom ikke være... Man skal ta imot så mange soldater eller sårede som på en måte liksom sykehuskapasitet vi kan drive normalt og forsvarlig, men også under sånn pandemi, som er jo totalt unntakstilstand mer eller mindre, så er det sånn, da må man jo virkelig bare eksplodere, altså maksimere kapasiteten til virkelig bristepunktet, og sånn at samfunnet kan fungere normalt. Det må jo være den helt normale måten å se det på, men det er sånn mer at samfunnet og sivilsamfunnet tilpasser seg at helsevesenet skal liksom ha en 9-4 hverdag da. Det er jo litt, så vidt jeg har skjønt, liksom. Og det er jo, ja, hva tenker du om det? Nei, det er jo ikke FHIs område å komme med på en måte anbefalinger eller bestemmelser rundt kapasitet i sykehuset. Det er jo helsedirektoratets bord, så vidt jeg har skjønt. Så, men de vil ikke ta i det. Og det var jo som Bent Høie skrev i et motsvar til... Jeg husker ikke hvem det var i motsvar til, men det var noen som etterlyste dette her med hvorfor klarer vi ikke å kjøre opp kapasiteten og sånn? Hvorfor velger man nå tiltak mot befolkningen i stedet for? Og da sa Bent Høie rett og slett at det lar seg ikke gjøre. Og så var det sånn, ja vel, men mange andre land har klart å gjøre noe i den retningen. Sverige har slitt til tider, men de har fått det til. De dreit seg ut med sykehjemmene sine tidlig i pandemien, men sykehuskapasiteten, det har vært stritt, men de har ikke kollapsa helt. Mm. Og de kjørte jo ganske minimal
mängder med tiltak. Och så säger Bent Høie att det lar seg ikke gjøre. Och det var detta jag efterlyste lite för valget att nu kommer det en hälsekrise. När nästa regeringen får en hälsekrise I fange. Varför snackar vi inte om det? Mm. Var är medierna? Varför är det inte ett tema I valkampen? Vad ska det göra när allt detta här sker? Och det är kanske det vi snackade om I stad att då var jag lite för tidig ute med och liksom du kansellerte deg selv. Ja, altså jeg spådde liksom, og det ikke lov å spå hva som kommer til å skje. Man skal liksom bare reagere på ting når det skjer. Man skal aldri være forberedt på hva som kan skje. Og det for meg så blir det veldig spesielt at mediene våre skal være såpass reaktive da, I stedet for å være litt sånn på ballen og se liksom, hva det som kan skje? Hvor det vi går nå? Og på mange andre områder så spekulerer de jo helt vilt om ting. Mm. Men det kanskje litt sånn der og da, når det et eller annet som skjer. For eksempel nå med Russland og Ukraina så det veldig mye spekulasjon om, ja, de kommer til å invadere og alt det her, men når vi hadde mange signaler før valget om at det kommer til å bli problemer I helsevesenet ganske snart. Mm. Hva skal vi gjøre om det? Vi har hatt litt dårlig kapasitet på sykehus. Vi har ikke den kapasiteten som pandemiplanene våre sa at vi skulle eller burde ha. Mm. Hva skal vi gjøre med det? Må vi ruste opp helsevesenet? Må vi bruke masse penger på helsevesenet? Hvor skal vi ta de pengene fra? Helt vanlige politiske temaer å ta opp I en valgkamp, men det var ingen som ville ta I det. Pressen ville ikke ta I det. Ingen av partiene ville ta I det. Det var liksom, nei, det snakker vi ikke om. Mm. Og så nå har det kommet på banen, fordi nå fikk vi problemer da, og så måtte vi sende folk hjem og holde oss hjemme I stedet for. Og så kommer de opp med liksom, vi skal bruke 5 milliarder på hjemmetester. Mhm. Bare, hva? Det liksom en halvparten av et nytt sykehus. Mm. Hvorfor kan vi ikke bare bruke det på et... Altså, hva det vi driver med? Mm. Hvorfor de bare strør om seg med penger sånn, I hytt og pinne uten å liksom, tenke langsiktig I det hele tatt? Og det sikkert det han, Aksel Fridstrøm, skrev litt om, at vi forbereder oss ikke til noe. Vi bare reagerer på ting og kaster penger ut vinduet, egentlig. Og det veldig spesielt at mediene ikke liksom... holder politikerne litt I øret før det smeller. Da. Mette Kalager og Einar Øvringen var vel inne på det begge her, altså de har I podcasten her, at det jo da helsemyndigheter som har fått alt for stort spillerom og får lov til å bestemme for mye, at helse skal komme foran alt. Og det gir også at en mulighet for helsemyndighetene til å slippe unna, at de får et forklaringsproblem på liksom hva egentlig... kapasiteten da, altså hvorfor skjer det ingenting, og hvorfor har vi verdens dyreste helsevesen vel noen som mente at vi ligger helt I toppen der og fortsatt liksom ikke får ha kapasitet at vi må holde landet nedstengt på liksom et par dusin innlagte, det er det som virkelig ikke stemmer her, men vi jo liksom så altså, vi går I en lockdown situasjon I Norge nå I vinter med ikke spesielt veldig mange innlagte, men det bare sånn, det nesten blitt rutine nå, at vi liksom blitt indoktrinert I det at, ja, det sånn det. Det vel gode grunner for å gjøre det denne gangen her også. Og det, men så hadde vi hatt mer kniv på strupen, med sånn samfunnsmessig, nasjonsøkonomi, arbeidsledighet, altså hadde det vært mye villere tilstand vi ser nede I Europa, så hadde vi jo sett garantert masse, mye større demonstrasjoner I Norge, ja. Enn vi har sett da. Det har vel vært noe, men ikke mye. Nei. Og nei, det ikke til å fatte. Og som jeg sa, det her kom liksom ikke fra intet. Når folk som meg skrev om det mange måneder siden, mer enn et halvt år siden, jeg ikke synsk. Jeg har bare sett på signaler fra verden rundt oss og satt det sammen og bare, ja, men dette her ser kanskje ut som det kan skje. Mm. Og så det ingen som vil snakke om det. Jeg synes det veldig merkelig. Men nettavisen I hvert fall setter det på trykk, da. Det jo det ikke sikkert alle som vil gjort det. Nei, det kan du si. Men en annen fyr som også har vært mye
oppe i diskussioner og debatter og veldig mange kommentarer siste, er jo Henrik Vogt, som jeg synes har kommet med veldig mye bra. Han skal forhåpentligvis komme oss til podcasten her om ikke så alt for lenge, men det var jo den omikronen som fintet oss litt ut, så da blir det litt senere, men det her var fra en annen sak. Er det fra Aftenposten? Det husker jeg ikke, altså jeg var klipp og limt inne her foran meg, men det er jo til det, altså, det er FHI som har levert da, et utkast til ferdige tiltakspakker på oppdrag fra regjeringen, som skal da ligge klare som en slags hyllevare til neste smittebølge. Og det er liksom, da har jo Henrik Fox sagt da, man åpner for inngripende tiltak, bare det knaker litt i helsevesenet, det er helt uakseptabelt. Og det er FHI har da altså lagd 5 tiltaksnivåer nå da, som da er, skal triggere på hvordan det ligger på, liksom, på antall innleggelser, hvor håndterbart det er med antall innleggelser. Så er jo hele liksom, bottom line, de har sånn normal hverdag med økt beredskap, det er lavt tiltaksnivå, moderat, høyt nivå, svært høyt nivå. Men så er det sånn, hva triggerer de forskjellige nivåene, og hva innebærer håndterbart nivå av innleggelser? Så det han mistenker, og mange mistenker med disse her tiltakspakkene eller forslagene fra FHI, er jo at da vil vi liksom faktisk hvert eneste år fremover måtte leve med soft lockdowns, da, med tiltak, med skjenkestopp, med meteren, med munnbind, med hjemmekontor. Altså, jeg digger hjemmekontor, det er ikke det, men altså, det ligger jo an til på en måte en slags enorm i at vi kan skjøtte ned ved det minste tegn av en liten smitteøkning, da. Og det er jo sånn, nå må vi bare bli ferdig med det. Nå vet vi så mye om de variantene som er helt utbredt over hele verden. Og, altså det, jeg skjønner ikke hvor lenge vi skal liksom tviholde på det her, når som også viruset er på sitt si mildeste. Da. Det er jo et paradigmeskifte. Da. Ikke sant? At man nå, i stedet for å ruste opp helsevesenet, at man nå skal begynne å lage planer for at man skal begrense befolkningens aktivitet i stedet for å skjerme helsevesenet. Mm. Og det er veldig sånn i Storbritannia at liksom protect the NHS og beskytte helsevesenet, det er jo, det skal jo ikke være sånn, det er jo helsevesenet som skal beskytte oss og ikke motsatt. Mm. Så her er det skjedd et radikalt skifte egentlig, uten at man har diskutert det så veldig. Og når da Bent Høie sier at det ikke lar seg gjøre og gjøre det annerledes, så må man begynne å lure på hva er det egentlig som skjer når politikerne ikke er villige til å bruke penger på det her. Hva er det de egentlig har lyst til å bruke penger på da? Det er så ubeskrivelig rart, alt sammen. Og i stedet for å bruke penger på alt det her, så kunne vi ruste opp. Og jeg tror litt av problemet, for Norge sin del i hvert fall, ligger i at vi er såpass avhengig av utenlandsk personell i helsevesenet. At når det da skjer en pandemi som er overalt i verden, så får vi plutselig ikke tak i alle de svenskene og danskene og så videre som vi pleier å lene oss på i det norske helsevesenet. Spesielt hvis vi stenger dem ute fra å komme inn, eller kanskje de er litt sånn at de reiser frem og tilbake, altså de bor litt i hjemlandet, og så jobber de litt her i Norge og så videre. De stenger man da ute når det blir som det har vært, og da ødelegger man jo hele kapasiteten bare på grunn av det. Så sånn sett er kanskje Norge litt sånn sårbart i forhold til mange andre land, da. At vi har ikke nok av våre egne folk til å bemanne helsevesenet, og da må man jo lage en plan om hvordan vi skal løse det, da, i stedet for å begynne å holde folk hjemme. Mm. Ja, så det er jo... Det er jo veldig spesielt å tenke på at vi skal muligens altså fortsette med det her med jevne mellomrom. Og sånn. Jeg undrer meg på om skal vi si om det kommer sånn tretthet på hver gang det samme skjer, at vi stenger igjen med munnbind og
setter inn tiltak og sånt, og det kommer en slags tretthet I befolkningen, at folk bare blir slapper og slapper på det, eller om vi faktisk bare går inn I, henter, åpner opp skapet igjen og finner fra munnbind og meteren og hele pakka, så liksom på automatikk da, det, jeg vet faktisk ikke, men det vittner jo om at det noe her som vi også må snakke om, som jo som veldig mange opptatt av, som kanskje ikke som går mest på sosiale medier og fra person til person, mer enn de gjør kanskje I mediene med dette høringsnotatet, som så skal vurderes, når var deadline på det, var vel 11. mars eller et eller annet sånt. Dagen før anniversary, lockdown anniversary. Det det, ja? Det må vi feire da. Det kanskje, men, sikkert veldig tilfeldig valgt. Det altså da midlertidige endringer I smittevernloven. Det starter jo veldig dårlig her. Midlertidige endringer, det ikke bra. Det har vi lært I alle sendinger, og I parentes, forlengelse av reglene om koronasertifikat. Vi kan ikke gå gjennom alt det her, det ganske mange sider. Og nå får bare folk bare bli jævla sure på meg, men det faktisk en veldig fin kort oppsummering av det her hos Teigan, som da har plukket I hvert fall 5-6 punkter. Med egentlig bare copy-paste fra høringsnotatet, så for dere som helt kliskale sure på meg når jeg nevner, minst bare nevner Steigan, eller konspirasjonsteorier og alt disse greiene her, så det sånn, det klipp og lim, og han har bare, liksom, eller redaksjonen har liksom plukket et liksom, skal vi si, I hermetegn de mest juicy tingene, som virkelig skremmende, sånn, alt fra tvangsvaksinering og til forlengelse av alle de tingene vi gjør nå, da. Så det kanskje noe man burde gjøre faktisk en egen episode på, for det ganske mye å holde oversikt og forberede seg. Men det sånne ting som, skal man frata lønn, gi sparken til uvaksinerte, vaksinepass I utelivet, det handler om smittevern foran menneskerettigheter, det handler om tvungen isolasjon, kan være vaksinasjon av små barn. Sånne ting som på en måte sånn høringsnotat. Da. Det som en eller annen en gjest her som har vært veldig mye sendt meg mail I dag, dette her må du bare prate om med noen. Og for dette her, altså dette her ville vært helt, hadde vi snakket om de tingene I det høringsnotatet her for 2 år siden, så hadde du jo blitt stemplet som en klissgal fascist, liksom. Ja. Og det, noen av de tingene ganske urovekkende, og jeg håper på en måte at det her bare litt sånn prøveballong for å se hva det stemning for politisk og at de da på en måte går veldig sånn forhandlingsteknikk, at de går alt for langt for at man skal godta noe da. Ankereffekten som kaller, ja. Man kaller det. Ja. Så jeg håper det det de driver med, selv om jeg synes det litt sånn luguber taktikk å bruke. Men, ja, det det. Det bare ett triks å stå imot ankereffekten, ifølge Kahneman da. Ja. Hvis du husker hva han skrev om det. Nei. Det beste jo sånn, det en lønnsforhandling da, og du har sett for deg kanskje 100 000 kroner opp I lønn da, og så setter da arbeidsgiver ankeret for den lønnsforhandlingssamtalen, at de sier sånn, du, vi ser for oss sånn, vi kan gi deg 5 000 kroner. Og da det jo helt umulig for deg å forandre deg opp til 100 000, for det så stort spennvinde. Så det du skal gjøre da, når de har satt det ankeret som helt feil, så skal du bare storme ut av møtet. Og ikke gi det, du vil ikke diskutere det engang. Og det liksom, måten, men du får ikke gjort det med det høringsnotatet her, for du må ta stilling til det jævlig greit. Du kan ikke storme ut fra, fra høringen av det, eller jeg vet ikke hvor det faktisk må være politiske grep man kan gjøre på det her, men det jo... Det interessant, hvor kommer det fra? Hvem setter dette sammen, og hvem mener dette her På en måte så det jo en bra ting at de tar opp det her, fordi det som har manglet gjennom hele pandemien jo at man har sagt at man I en krise hele tiden, så man har aldri hatt den normale politiske prosessen for å diskutere ting. Mm. Så her legger man opp til, liksom, ok, hvis vi en gang I fremtiden får en lignende situasjon eller en verre situasjon, så må vi ha noen verktøy, og vi må liksom vite hvor langt skal vi være villige til å gå, hva det vi kan lovlig ta I bruk neste gang. Så på det viset så det jo bra at man diskuterer det nå, men at man begynner med å forhandle med ganske radikale ting, jo kanskje et litt dårlig tegn, men da får man håpe at
andre klarer å dra det tilbake til et mer normalt sted da. Selv om man må jo jeg tenker jo det blir jo vanskelig, men som del av dette her så må man faktisk begynne å studere og sjekke ut om noen av disse tingene faktisk fungerer. Og det er jo Mette Kallager og mange andre snakket om at, og FOI sier jo det selv, at de aner jo egentlig ikke om en god del av de tiltakene har fungert, om de har hatt noe effekt overhovedet, fordi de har ikke fått muligheten til å gjøre studier, etikkrådet eller hva det heter, har satt ned foten på mange ting. Det er under påskuddet føre var, da, ikke sant? Som har vært sånn, det er bedre at vi bare gjør det, for det har ingen kostnad ved seg. Og det er også en logisk tankefeil med det med føre var, fordi man innbiller seg at å gjøre noe er alltid bedre enn å ikke gjøre noe, men det stemmer jo ikke i det hele tatt. Det blir som å si at det er bedre å ta 100 Paracet enn å ikke ta Paracet. Åpenbart, det stemmer jo ikke det. Du kan jo dø av å ta for mye Paracet. Så selvsagt er det å gjøre noe ikke alltid bedre enn å gjøre ingenting. Men de har ikke fått muligheten til å studere de tingene her. Man har satt i gang hele pakker med tiltak samtidig, så man får aldri studert effekten av enkelte tiltak for å se om hva som fungerer. Og det er jo litt fordi det er som politikerne liker å gjøre det, fordi da kan du aldri ta dem på noe som helst. De har jo kjørt sånn hele pandemien at de innfører masse tiltak, og så hvis tallene går ned, så sier de ja, det fungerte flott. Da klapper vi for oss, og vi har gjort en bra jobb. Hvis tallene ikke går ned, så bare sier de nei, vi må kjøre på enda mer av det samme. Dere må skjerpe dere. Ja, eller dere må skjerpe dere. Nå må vi kjøre enda mer, og så må dere skjerpe dere. Vi tar 17. mai, vi tar jul, vi tar hele dritten. Ja. Kom igjen. Og så bare haler de ut tiden frem til tallene går ned, og så sier de ja, men nå har tiltakene fungert, så ja, nå er det bra igjen. Ja. Og det går jo ikke an å, det gjør jo at det går aldri an å si at tiltakene ikke har fungert når man kjører den stilen her. Og det er en veldig uredelig måte å drive på, og det har nå bygget seg opp en slags stemning og forståelse i befolkningen om at alle disse tiltakene fungerer. Selv om man ikke vet om de gjør det. Vi har gjort alle sammen. Ikke sant? Vi vil jo at de skal ha en effekt også. Jeg tror det er jo en grunn til at vi altså er såpass medgjørlig konform at vi vil jo gjerne at disse forskjellige tiltakene, som for eksempel munnbind, som for eksempel å sprite alt mulig i hu og ræva, og håndvask til du liksom blør fra knoken din. Altså, alle disse tingene her, alle vil jo være med på at, ok, føre var, hvis det er en marginal effekt på det, så er det verdt å gjøre det. Og så baler jo den, skal vi si, medgjørligheten liksom på seg også, at det kommer flere ting også, som er enda mer alvorlig, som du også bare, men vi må også gjøre det, for ellers så er det liksom på en måte, jobber vi mot enten det er vaksineringen, jobber mot liksom at pandemien kommer til å bli mye lengre, fordi at du samarbeider ikke med majoritet og så videre, men det er jo, altså du har jo sagt det selv, liksom der, det som liksom har vært sikkert, blir liksom mer usikkert, mer vagt, og så er det ikke så, sånn som munnbind var først veldig sånn, nei, det tror vi ikke funker, det har ikke noe for seg, vi skal ikke begynne med munnbind i Norge, det er sånn, de driver med Asia, alt på å si, det er sånn, det er det for å gjøre der borte, og så kommer munnbind her, ikke så veldig store protester, litt uvant, og så er det at vaksine forhindrer smitte, som du har vært inne på, at vi skal sprite veldig mye, at vi vet jo ikke det hele, på en måte, stakkars de her butikkarbeiderne, så jobber, altså, så til å sprite ned arbeids, altså, benker, flater, alt mulig, altså. Dørhåndtak og betalingsterminaler. Kortterminal, den kunne godt sprita. Det synes jeg kan sprites litt og vaskes litt i ny og ned, for der er det jævla mye skittende fingre som driver og koser seg. Så der kan man sikkert gjøre noe, men det er jo sånn det der,
man tänker liksom så stille sin och så nedstängningen och har en väldigt det blir väldigt känslobaserat men baserat också på den här forskningsrapporten att liksom nedstängning har ingen effekt. Vi har varit i två eller tre nedstängningar nu och sett liksom hur livet utspelar sig. Den första var ju dröjste när liksom inte unga kunde stå på en fotbollsbane sammen och spela fotboll. Unga blev skilt liksom ut på lekeplatser. Det var full tystestämning att liksom nedstängning alltså har det haft någon effekt så det blir sån hur mycket har vi faktiskt liksom tagit fel av ting vi bara har gettat som under den helige fan före var så hur mycket alltså har nästan alltid gjort liksom nästan mer eller mindre varit felbedömningar stiger det sån tanke det är men det är ju bara att se tillbaka på vad WHO FOI och alla sa före allt det här skedde i upp till 2019 Da var jo det aller meste av det vi holdt på med nå, var jo ting man sa at det hadde ikke noe for seg, eller det var alt for inngripende, og nytten av det ville koke bort i alle kostnadene fra det. Kostnader både i kroner og øre, men også menneskelige kostnader av alle mulige typer. Så jeg synes det morsomt når jeg påpeker det her og sier at veldig, veldig mye av det vi holder på med er helt spinnvilt og ikke har ikke noe effekt og er ikke verdt det. Og så later folk som om det er bare noe jeg har funnet opp selv. Mm. Men det her er jo, jeg kan bare sitere opp fra norske pandemiplaner, engelske pandemiplaner, WHO sine anbefalinger fra 2019, det er jo det som står der. Og det finnes jo ingenting faglig sett, eller vitenskapelig sett, som plutselig i løpet av mars 2020, eller februar, det var jo ingenting som, det var ikke noen grunnlag for å endre på de, altså dette var vurderinger som man hadde gjort seg over mange tiår. Mm. Etter man hadde en del pandemier på 60- og 70-tallet og så videre. Så man hadde jo bygget opp masse kunnskap og sånn, og man så jo også tilbake på spanskesyken og hva som funket og ikke funket da. Og man kom jo fram til alle disse anbefalingene, at nei, vi anbefaler ikke det. Munnbind har vi ikke noe særlig dokumentert for at det har noe effekt, og så videre og så videre, og alle disse her tingene. Og så men plutselig så bare gjør vi alle disse tingene likevel, og så insisterer folk på at det er rett og rimelig, og at det er på en måte et faglig grunnlag for det, men det eksisterer jo ikke. Og så har man nå i ettertid, mange har, forskere har også da prøvd å legitimere etterpå at det ble endret og gjort, med å si at jo, men det funker og sånn, men nesten alle sånne studier, og dette er gjerne studier som mediene publiserer om, nesten alle sammen er svake studier som er såkalte observasjonsstudier, og hvor man da ser tilbake på ting som har skjedd og prøver å sammenligne liksom, det stedet innførte ikke dette, men dette stedet innførte det. Hva var forskjellen i smitte? Og så sier man, jo, men det hadde så mange prosent effekt på smitten, ikke sant? Og så går media og sier, munnbind hadde så mange prosent effekt, men det er så mange feilkilder i sånne type studier, fordi de to populasjonene man har studert er jo ikke like. Mm. Og det er så mange forskjeller i sånne, to forskjellige kommuner til og med, i samme land. Det kan være så store forskjeller i sammensetningen av mennesker og kultur og alt det her har jo spiller inn i det her og derfor er sånne studier vanligvis ansett som veldig svake og at man ikke kan bruke de at randomiserte kliniske forsøk er det på en måte gullstandarden da, fordi da lager man en kontrollgruppe og en testgruppe og så sikrer man at de to gruppene er så like som overhovedet mulig, og så måler effekten etter å observere dem der og da, ikke med tilbakevirkende kraft.
Og for eksempel på munnbind så det bare to studier som har blitt gjort om munnbind og covid, som sånne studier. Og den ene var fra Danmark, og de kom fram til at munnbind ikke hadde noe målbar effekt. Mens en annen fra Bangladesh, som var litt grøtete laget, kom fram til at tiltakspakker rundt munnbind hadde en liten effekt. Men det var mange svakheter ved den studien, fordi de gikk for eksempel ut og sa at de hadde studert over 300 000 mennesker i studien, mens de egentlig bare hadde testet, altså tatt blodprøver og sjekket smitte og sånn, hos cirka 4 000. Mm. Så de resultatene, de mediene gikk ut og sa, å, denne studien fra Bangladesh viste at munnbind funker, 300 000 studert, bla bla. Men så ser man i detaljene bare, nei, det var 4 000 de egentlig studerte, og det var ikke munnbind per se som de sjekket, det var landsbyer langt ut i Gokke i Bangladesh, hvor de kjørte noen landsbyer hvor de ikke gjorde noe i det hele tatt, mens i andre landsbyer så kjørte de informasjonskampanjer rundt munnbind, hvordan lærte folk i hvordan bruke dem, og så videre. Så det var liksom en hel sånn tiltaks- og bevisstgjøringspakke som de gjorde i den studien. Ikke bare et påbud om munnbind, eller noe sånt, eller for å bare måle om munnbind hadde noe å si. Da. Hvor mye sånn forskning trenger vi på munnbind? Ikke? Bare gå rundt og se liksom, på meny på Fornebu, finn 10 personer som liksom, håndterer sitt munnbind korrekt. Altså, hallo, det er jo helt, det er jo munnbind av og på, det er fingre som grafser oppi der. Du skal være ganske pertentlig og rimelig nøye i ditt munnbindbruk for at det skal liksom være innenfor det som på en måte er som på en måte man hevder er sånn, hvis man bruker munnbind på den måten her, og da skal man liksom ha dobbelt munnbind også, hvis det på en måte skal ha en viss signifikant effekt eller sånn, så altså, det ser jo at det der i praksis bare se rundt det, altså, det, sånn, det sier seg selv, altså, det kommer ut på sider overalt og folk graver seg her og det. Det sier seg selv at du trenger jo nesten ikke å forske på noe sånt, du bare ser der rundt på hvor vanskelig det er liksom for folk til liksom å, da må du liksom gå på gassmasker eller noe sånt, altså en sånn type sånn faktisk som er null human errors på da, nesten. Så det ja. Som du bare isolerer fullstendig. Ja, og det som jeg synes er veldig synd er at det har blitt en sånn politisk greie og en sånn gruppetilhørighet og flokkmentalitet rundt det, hvor det ikke er lov å si at det er sånn som Fredrik Solvang fikk beskjed om fra Bent Høie på debatten. Jeg husker ikke helt når det var. Det er South Park moment, altså, det er jo faen meg. Det er South Park moment, det, at det er... Ja. Hva sa du? Ikke snakk om svakheter ved munnen din, det da kommer til å drepe noen, liksom bare, men sånn, ok. Men sånn ikke at det her er veldig farlig, ja, det du gjør nå. Ja, det du gjør nå er farlig. Og det var sånn, hva er det som skjer? Og den danske studien, som er jo egentlig den eneste sånne studien som har blitt gjort, som sjekker hvorvidt munnbind bruk, og de testet jo ikke et munnbind påbud, det er viktig å skjønne. Det er forskjell. Mm. De testet bare om denne gruppen, om de bruker munnbind, blir de smittet mindre enn denne gruppen som ikke bruker munnbind. Og det var ikke bare at, og noe av grunnen til at de ikke fant noen målbar effekt, var jo at innenfor den feilmarginen de fant, så kunne det også hende at effekten var mindre enn null. Altså at de ble smittet mer av å bruke munnbind. Mm. Og det virker jo veldig ulogisk for mange, at det ikke vil funke, at det, i tillegg at man vil bli smittet mer. Jeg skjønner hvorfor folk synes det er vanskelig, men det er fordi de bare fokuserer på jeg bruker munnbind, eller jeg bruker ikke munnbind. Mm. Men når noen bruker munnbind, så er det ikke bare at de tar det på seg, de endrer adferden sin, som da har helt andre konsekvenser.
Så om det munnbindet teknisk sett klarer å forhindre en viss prosent andel av viruspartikler fra å komme seg inn i kroppen din, så må man se også på alle de andre tingene som skjer når du tar på deg et munnbind. Endrer du adferd, gjør det at du tar på deg mer risiko, at du går oftere ut og er med flere mennesker, tar du det på deg riktig, eller går du med det på haka med nesa fri, alle disse tingene her. Og den beste måten jeg klarer å forklare det på er jo at hvis man ser for seg en veldig engstelig person som nekta å gå ut i offentlighet når på en måte frykten var på det verste da, i pandemien, og så kom det munnbindpåbud, plutselig så blir denne her personen på en måte føler seg befriet til å nå kan jeg endelig gå utenfor døren min, og nå kan jeg endelig gå på T-banen og ta T-banen inn til byen og være rundt mennesker, fordi nå har jeg denne beskyttelsen på meg. De har da gått fra å sitte hjemme helt alene, altså null risiko for å bli smittet, til å oppsøke andre mennesker, som da uansett er mer enn null i risiko. Uansett. Det munnbindet må jo fungere 100% sikkert for at det ikke skal bli mer enn null risiko, og det vet vi at det ikke gjør. Alle de studiene om, det er mange studier som bare sjekker det tekniske aspektet ved det. Hvis en dukke har på seg et munnbind, hvor mange viruspartikler kan man måle at kommer inn rundt det munnbindet i nesehule og det som man later som er liksom øyner og sånn på en sånn dukke. Dette her, man har jo ikke testet dette her på mennesker. Fordi man vil jo ikke utsette folk for å bli smittet, ikke sant? Den sånne etiske rundt det. Og da vet man jo at da kommer jo uansett en viss andel av viruspartikler vil jo komme seg rundt det munnbindet, eller komme i øynene, og det er jo derfor FHI nå skal studere hvis briller hjelper mot å bli smittet. Det er jo akkurat derfor, fordi hele munnbindgreia ignorerer faktum at du kan få virus inn gjennom øynene. Og da er jo da er kanskje ikke munnbindet vits i det hele tatt. Fordi la oss si, hvis du noen hoster eller nyser i din retning eller whatever, eller snakker høyt og du spytter litt sånn ut i lufta, så hvis ikke du har fullstendig beskyttelse på alle huler i kroppen som viruset kan komme inn, så hjelper det ikke at du stopper 70% av de rundt munnen og nese, hvis de likevel kommer inn i øynene. Det er ikke sånn at det er litt sånn, du kan ikke være litt gravid. Enten så er du gravid, eller så er du ikke gravid. Og det er det samme med dette her, at hvis viruset klarer å ta seg forbi den beskyttelsen din, så blir du smittet. Ja. Uansett om den har stanset 70% av de andre viruspartiklene. Så det hjelper jo ikke. Men det som er viktig da, er jo at alle som har profilbilder med maske på seg, da også tar på seg briller, gjerne kanskje si raske briller som dekker litt av siden også. De brillene du har funker ikke. De brillene jeg har, litt bedre, men det er ikke bra det heller. Det må jo ut på sidene, så da er det raske briller og munnbind. Alle som har profilbilder med munnbind nå, det var en streng beskjed. Da må det oppdateres. Så følg med på forskningen der. Det må være ordentlig korrekte profilbilder. Hvis man først skal ha munnbind på profilbildet, så må man gjøre det ordentlig. Det har jo vært sånn i USA, hvor folk har liksom profilert seg ut på sosiale medier. Ja, men det er jo Norge også. Det er jo masse... Nå har jeg skaffet meg det munnbindet her, og denne visiren her, og, denne, og så bare, yes, nå er jeg klar. Og bare, oh Jesus Christ, hva er det som skjer? Masse norske samfunnsdebattanter, vi trenger ikke å nevne navn på det, for det synes jeg liker ikke å gjøre sånt, men det er nok av de som kjører opp munnbind i profilbildet, og klarer det å stå der. Kanskje så kommer noen sånn liten pride-skin oppå der igjen og sånt, og fullt liksom bruker profilbild for det det er verdt. Jeg ble litt Twitter-famous for et lite utbrudd jeg hadde på Twitter en våt kveld, hvor jeg... Fordi jeg opplevde at utelivsvaktene var mye snillere med meg da jeg gikk med briller enn når jeg ikke gjorde det.
Og jeg gjorde på en måte sånn et ubevisst forsøk på det her, og jeg er en som har litt sånne trøtte øyne, så jeg ble for eksempel kastet ut, eller forhindret fra å komme inn på et utested, men han vakten sa, ta deg en runde, du ser litt sånn for full ut, og da var det flere ganger hvor jeg ikke hadde drukket i det hele tatt. Så da tenkte jeg, ok, her er det noe rart. Men det opplevde jeg, for jeg fikk briller i 2013, tror jeg det var. Jeg har aldri blitt nektet å komme inn på et utested med briller på. Aldri. Og det har skjedd mange ganger da jeg ikke har hatt briller på. Så jeg slang ut noe sånn der dustete greie om brille, alt sammenlignet det med rasisme på en måte, om at det blir diskriminert. Ja, at man, hvis man har briller på, så anses man snillere at de slipper deg inn, men du ser liksom mer seriøs ut, eller whatever da. At man ikke gikk med det, så er det en litt mer trynefaktor. Og det ble omformulert til sånn brillerasisme, og ja, masse folk drev og latterliggjorde meg, sånn, ingen som skjønte poenget mitt engang, og alle trodde det var, de skjønte ingenting av hva jeg egentlig ville frem til. Men jeg tenkte på det nå med dette her brilleforsøket til FOI, da, at enda en god grunn til å ha briller på, liksom, at du slipper inn på utestedet, og du får ikke virus i øynene. Og men hva med linser da? Vil det greie å stoppe? Nei. Kommer det for langt inn da, at det bare smyger seg? Ja, det vil jo gå rundt. Og klatre rundt? Ja, det vil jo havne inn på de andre delene av øynene. Så, men vi får se da, hvordan det går med det forsøket til FOI. Driver de med munnbind på barn i USA og sånt? Hva har jeg sett? Liksom, at liksom, de voksne går uten munnbind, og barn med munnbind? Altså barnehager og barneskole og sånt? Ja, det har vel skjedd, ja. At det er jo mye rart som har skjedd i USA med det. Munnbind på barn og masse som har lyst til å vaksinere barna og alt mulig sånn. Så munnbind på barn, det gjør jeg ikke. Altså, nei, det er jo helt sykt. Og det er jo en grunn til at det er jo en av grunnene til at demokraterne nå kommer til å gjøre katastrofevalg til høsten. Er nettopp dette med denne trøttheten rundt tiltakene og alt, at man har gått såpass hardt utover barna, og demokraterne har jo kjørt den stilen der de har makta, da, at barna skulle være hjemme fra skolen, og nå ser jeg liksom foreldrene virkelig hva konsekvensene av det har vært, og vet hvem som har på en måte vært ansvarlig for det, da. Så det blir spennende å se fremover. Det var litt, jeg tror det er litt av grunnen til at demokraterne tapte guvernørvalget i Virginia nå i november. Mm. Var det ting som dette her? At det blir en slags motreaksjon på alt, på pandemihåndteringen, ja, de inngripende tingene man har gjort. Apropos barna, altså, hva tenker du om det som snakkes om å skje med rundt sånn koronavaksinering av barn? Det er jo, og det har jo FOI sagt, at det er jo ingen medisinsk grunn til det. At barna, altså barn generelt, har jo ingen medisinsk nytte av å ta vaksin. Fordi det er så utrolig lav risiko blant barna for å utvikle alvorlig sykdom. Men så er det de barna da, som er i risikogrupper. Ja, og det er det man har åpnet for nå, ikke? At man åpner opp for at de som er risikogrupper og har en faktisk fordel av å ta vaksinen, at de gir et grønt lys fra 5 til oppover, er det ikke det? Altså det er det man har. Mens i Sverige så har man da, da må jeg bare sjekke at jeg har, eller om det er det samme der, Sverige vil ikke vaksinere småskolebarn, vil ikke anbefale koronavaksin til barn mellom 5 og 11 år. Fordelene er ikke store nok. Vaksinene er trygge, det er veldig gode vaksiner, men vi fokuserer nå på de medisinske fordelene til hvert enkelt barn, og vi kan ikke se fordelene er store nok til å anbefale den til hele gruppen, sier en i Folkehelsemyndigheten. Heller ikke norske myndigheter anbefaler koronavaksiner for alle barn mellom 5 og 11 år, kun for de med underliggende sykdom.
Det er jo viktig å presisere da. Ja, ja. Men til og med barn med, som i risikogruppene, man litt usikre på om kost-nytte kalkylen, altså. Og noe av det skyldes jo at man har veldig lite data på dette her for barn. Man har veldig begrenset testdata for hvordan dette her funker på barn og alvorlige bivirkninger barn kan få, og så videre. Da. Mm. Man har jo sett for tenåringer og så videre at det for mange vil jo være større sannsynlighet for å få alvorlige bivirkninger enn fra covid. Da. Så derfor vil man ikke på generelt grunnlag anbefale det. Mm. Og det her synes jeg er så synd at i samfunnet at det har blitt en sånn der for-imot greie, at så unyansert omtale av vaksinene. For man, og det har FHI i aller største grad bidratt til seg selv, ved at de har liksom promotert at alle må vaksinere seg. Og det har vel Kallager og mange andre påpekt at det kan være veldig uheldig at man kjører den stilen der, fordi, og som jeg har skrevet om, er at når man sier at noe er viktig for alle, så oppleves det veldig upersonlig, og oppleves det som om det egentlig er ikke viktig for noen enkelte. Og hvis vi tenker på det liksom markedsføringsmessig og sånn, hvis noen liksom sier at dette må alle ha, så føler det seg litt sånn her liksom, ja vel, men hvis liksom noen spisser budskapet mot akkurat deg, akkurat du trenger dette produktet her, så appellerer det mye mer, ikke sant? Og i denne her alle må vaksinere seg budskapet, så har man er ikke alle, de anbefaler alle å vaksinere seg, men det er frivillig. Er ikke det en offentlig ton? Jo, men det er litt sånn at alle bør, litt sånn Erna Solberg og Bent Høie og Kjerkol og Støre sier nesten, har sagt på hver pressekonferanse etter vaksinen kom, at alle bør gjøre det, en samfunnsplikt eller whatever å gjøre det. Man legger liksom liste opp til at alle skal gjøre det. Ja, ba man ikke innstendig, sånn var det ga større før man liksom lokket ned, ba innstendig at nå må alle, ja. Eller så må vi låse. Og FHI har også kjørt den stilen, og det var det, FHI når de kom ut med en sånn viral infografikk i november i fjor, rundt uvaksinerte og vaksinerte og risikoen imellom dem for å bli innlagt, så var jo hovedbudskapet rundt den infografikken at alle burde vaksinere seg. Liksom unge voksne, uvaksinerte, unge friske, ja, dere burde også gjøre det, fordi, se her, de uvaksinerte er 12 ganger så ofte innlagt som de vaksinerte, og som jeg snakket om i sted, så er det feilaktige tall. Men når man gjør det på den måten, så forsvinner jo det jeg tenker er et viktigere budskap, å gå til hver risikogruppe. Liksom, du røyker, du har så mye større sannsynlighet for å bli alvorlig syk eller dø. Mm. Du er overvektig, du har fedme, du har i hvert fall veldig høy sannsynlighet for å bli alvorlig syk av det her. Du har den og den og den, de har diabetes, og det er mange forskjellige risikogrupper her som har til dels kraftig forhøyet risiko for å bli alvorlig syk. Mm. Og hvis man liksom på tur da, gikk, og mediene hadde blitt med på det hvis man gikk inn for det, at det liksom gikk en sånn kampanje på hver sånn gruppe, at akkurat du med din kondisjon, du trenger denne vaksinen fordi akkurat den gruppen har så mye større sannsynlighet for alvorlig sykdom. Det tror jeg hadde fungert mye bedre, og fordi det er jo en del som er i risikogrupper som ikke vet om det, som ikke er klar over det, og som ikke har tatt det innover seg, rett og slett. Fordi det har bare blitt sånn der
godhetsmas rundt det, at det, alle gjør det. Ja, ja. Skal ikke du bli med I gjengen? Gjør det for samfunnet, altså dystete argumentene, I stedet for at nei, du medisinsk sett burde faktisk ta denne vaksinen. Det skulle stå sånn I sms'ene fra FHI til deg som røyker, du bør I hvert fall ta vaksinen. For deg som har BMI over dette, du bør tenke på det. Du som har BMI over dette, du bør I hvert fall vurdere det. Og der har FHI vært litt konservativ eller feigere, om man skal si. Fordi de har basert seg på en BMI på 35 og over. Mens forskning og tall fra mange andre land viser jo at I hvert fall de som har BMI med 30 over har en vesentlig forhøyet risiko for å bli innlagt eller dø ja. Av covid. Så at de har landet på 35 skjønner jeg ikke helt grunnlaget for. Men det Men 35, men... Du 35 ekstremt, det ekstremt fedme. Ja, det det obesity, ser jeg. Overweight 25-30. 30 pluss fedme. 30 pluss fedme, og så det ekstrem fedme fra 35 da, sikkert. Mm. Jeg jo 1,86, tipper jeg nå sånn post-covid-vekta mi 80 kilo, sånn cirka, 40 år. Du jo under 20 da. Hæ? Ja, 23,1. Jeg tror jeg lå mye lengre ned på, jeg føler jeg jo syltynn, radmager nesten. Men jeg jo på en måte, jeg 2 poeng unna liksom overvekt. Så det den jævla streng, den BMI-kalkulatoren da. Hva har du for noe? Ja, jeg tror jeg ligger rett på 25, tror jeg. For høyden? 1,83. 1,83, vekt? Jeg tror det 85. 85, og alder? 40 I år. 40 I år. Da bare lar vi det stå sånn. Ja, du på 25,4. Du overvektig, ifølge calculator.net. Ja, jeg ligger og vaker rett på grensa der. Ja, det ganske hard. Den, jeg har gått ned 10 kilo det siste halvåret. Ja, var det 95? Ja. Ja så jeg, og det gikk jo opp. Det det som så interessant, at 28,4. Pandemien, eller jeg må jo si, det jo tiltakene. Det jo nedstengning. Det jo... ikke pandemien. Ikke pandemien. Faen. Det jo det som så fascinerende, at man innfører alle disse tiltakene, og et resultat av det at folk blir feitere. Folk blir mer passive. De sitter hjemme, hjemme, bruker kroppen mindre. De ikke på treningssenter, det ikke lov. De ikke, de går ikke til jobben, de går ikke til kollektiv. De sitter hjemme og trøstespiser hele dagen lang, fordi de får ikke være med andre mennesker. Altså, hvor mye har den kollektive kroppsvekten til befolkningen gått opp under alle disse tiltakene? Og så bare, ja, men det jo med på å øke folks risiko for alvorlig sykdom av covid. Ja. Det har ingen snakket om, det har vi ikke tatt med I beregningene for at, oi, det var kanskje litt dumt. Enda flere feite nordmenn. Og det og spesielt USA, hvor barna ja, har blitt holdt hjemme fra skolen. Jeg husker ikke tallet nå, men jeg har sett det. Jeg har sett nyhetsoppslag eller noe sånn fra offentlige data der borte om at en del steder så har fedmen blant og barn gått helt koko. Jeg får helt vondt, altså. Jeg får helt vondt med når det... Og det har jo masse konsekvenser for dem herfra og inn I fremtiden. Ja, det jo bare så nitrist. Tenk deg at man må koronavaksinere et barn fordi det blitt så jævla feit under lockdown. Ja. Det, altså, det mindfuck uten det siste ikke. Ja. Men det jo... Men det ikke lov å snakke om, vi må ikke skjeme folk for at de har blitt overvektige. Eller ja, jeg orker ikke bli kanselert nå så tidlig på året, det får heller... Litt, men det ikke deres feil. Det viktig nei. Å understreke at de har på en måte blitt presset inn I et hjørne, og jeg gikk jo opp masse, ja. Som jeg, nå har jeg tatt av igjen, men det jo helt normalt og vanlig at det skjer under sånne omstendigheter. Da. Men det var jo et, skjedde noe interessant I BTNO her om dagen. Det var en helsidesannonse med da en et opprop, hva vil du mene? Vi sier nei med store bokstaver til koronavaksinering av barn og unge, og det en haug med politikere, helsepersonell, advokater og samfunnsansvarlige, som de kaller seg, som fikk en sånn helside I
köpte helsidig bete på det här och så och där sa de sån FHI konkluderar Folkhälsoinstitutet anbefaller inte att alla barn 50 till 11 år ges en anbefaling om coronavaccine. Utan tydlig medicinsk faglig anbefaling från FHI bör vaccintillbudet skrotas omedelbart för hela åldersgruppen 5 till 16 år. Så är en del citater av sån det är bättre för barn att få viruset än att ta coronavaccinen. Och så är det vi måste nu före var principen och inte sätta vaccinedoser på de yngre. Det är Mette Kalager citat och det lurer på mig var härifrån. Jag är inte helt säker. Mm. Och så är det ja, så det snack om friska barn med svårt lav risk för allvarlig sjukdom. Alltså väldigt liksom jag tänker väldigt lite kontroversiella ting att si sån något. Men så är det då en det som har startat en sån Twitter storm på det här I norsk målestock då, det är ju en dame som heter Monica Tallinger som då är MD PhD. Liker hon ha titler på Twitter, det är intressant det. Ja. Men det är hon väl doktorgrad I medicin och filosofi då tror jag. Mm. Och nu skriver jag, Bergensavisen BTNO publicerar en helsides annons med antivaccineupprop. Alltså det de säger är ju att de inte vill ha coronavaccinering av barn och unga mellan 5 och 11 år. Att de säger nej att det inte ska vara någon anbefaling runt det. Och det är det ju heller inte. Så jag vet inte helt vad om de på något sätt är konstant på att ingen ska få det. Någon vi snackar med någon 50-åringar bör ju kanske ta vaccinen. Ja, jag vill nog inte tro att de menar det. Så men alltså antivaccinopprot och sånt där allerede där börjar som sätta sån ton så bara sån lagt ett söpple kommentarfält eller sån debatt på Twitter under här då som då så skriver antivaccinopprop signerat en räcke läkare advokater och så vidare som också tillknyta det tilltagskritiske fagnätverket ingrep och I uppropet är det en räcke udokumenterade påståenden och rätt och slett desinformation och det är ju fra forskjellige sånn Charlotte Haug, Mette Kalager og Gunnhild Grødeland som da sa det bedre for barn å få virus enn koronavaksin og da det veldig interessant å se nedover på den Twitter-feeden der som på en måte alle de samlingene man har og enkelte som nevner sånn helt ukritisk som var en som skrev at det var sånn hvis fagfolk sier at jeg skal vaksinere ungene mine, så vaksinerer jeg ungene mine färdig med det sån. Det är ju liksom men det är väl också väl många kritiska stämmer upp I det här och men det är sån där det är intressant sån otroligt hur långt det är liksom ingen medelzon här. Det är som de som går rätt I så strupen henne vad är du snackar om vad är det som på något sätt är antivaccinuppropet här och vad är det som är problem liksom med den ska vi säga med uppropet till de som på något sätt är sån här kör knollar på antivaccin konspirationsteoriker här det är disse som försöker liksom och och snacka ner vacciner och ödelägga hela debatten och så vidare sånt så det är ett ganska gott exempel på den steile fronten som är där ute ändå och där så folk med titler så på det är ingen förutsägbarhet det är som doktorgrad I medicin och filosofi och så är det läger kommentarfält och det är som det ena och det andra och immunologer vad det heter för nå så det är liksom en det är en salig mix av fagpersonal som också är dön uenig I det här men det är att liksom se si att alltså det är ganska dröjt att se si att och mena att alla barn helt ner till 5 år bör absolut vaccineras. Visst det är standpunkt hennes då det vet jag inte men det verkar ju lite sånt på att ja, det är det som inte barn det är ju dröjer att si eller inte vaccinera barn med min. Ja men det uppfattas inte sånt vet du. Det för det har blivit en sån religiös trohetstest. Om du är och det är därför hon säger det är därför folk kallas antivaxxare, visst de I det hele tatt går utenfor det liksom aksepterte. Og hvis du sier noe som helst som ikke innenfor den rosemalte fortellingen om vaksinene som ble fortalt til oss nesten som et sånn evangelium helt fra begynnelsen her, at vaksinene vil gi deg permanent immunitet og de funker og alle burde ta dem og det var det man begynte med helt I begynnelsen, og så har man etter hvert sett at det ene etter det andre ikke var sant. Da. Men hvis du viker fra det, den fortellingen I det hele tatt, så folk veldig kjapt ute med å stemple deg antivaks. Og det handler jo ikke egentlig om at de tror at du antivaks. Det handler om å stemple alle som ikke rettroende. Mm.
Og det ser man jo med mange forskjellige samfunnstemaer nå, spesielt med Trump da, som jeg fikk kastet etter meg mange ganger. Mm. Hvis du ikke holder deg hardt til den godkjente linja om disse forskjellige temaene, så skal du liksom fryses ut og stemples ut som det verste av de som er på motsatt side. Da er du blant fienden. Mm. Og Gunnar Tjomli prøvde å gjøre det her med meg i fjor, da jeg begynte å påpeke at mediene fant på mye rart når de snakket om Joe Rogan og Ivermectin. Mm. At de liksom egentlig løy rett innom tena, at de visste jo bedre. De visste at det de skrev om han og om Ivermectin, de visste jo at det ikke var sant. Så det var jo mediekritikk først og fremst, men jeg sa jo også at det kjøres jo forskning på Ivermectin fortsatt, og det gjorde det da, og det var noen studier som var positive, men de var veldig svake. De var ikke veldig robuste studier, så man kunne ikke konkludere med at det ga effekt, men å liksom avvise det helt kunne man heller ikke gjøre saklig sett. Men det med ivermektin og andre typer medisiner som kunne hjelpe mot altså tidlig behandling mot covid, da, det bryter jo med nettopp den magiske fortellingen om vaksinene, om at vaksinene er den eneste riktige løsningen, og alle andre løsninger blir på en måte et svik mot denne. Så hvis man bare diskuterer denne medisinen, for eksempel, som jeg gjorde, så Tjomli sa det ikke direkte at jeg var antivaksin, men han insinuerte det veldig mange ganger i, han skrev 2 eller 3 innlegg om meg og alt det her, hvor han insinuerte da at jeg var antivakser eller konspirasjonsteorister eller noen sånne greier da. Mm. Og det er så synd, fordi det er jeg ikke, og hvis noen bare leser det jeg skrev veldig saklig, så ser de at jeg er jo ikke antivakser. Alle som har hørt på meg nå, hva jeg snakket om i stad, om at hvem som burde ta vaksin, og hvem som kanskje det ikke er noe nytte for. Mm. Åpenbart er jeg ikke antivaks når jeg sier at noen har effekt av den, og noen burde ta den, mens andre ikke burde det. Men det er jo det, hvis du deler det opp, hvis du sier at det er noen som kanskje ikke burde ta den, så bryter du med den historien. Da bryter du med fortellingen, og da er du automatisk kastet ut, da er du antivaks. Ja, det er vaksineskeptiker også, sånn som kommer opp veldig ofte. Sånn der, du kan helt fint si at jeg synes, eller alle over 60 burde virkelig vurdere å ta vaksinen for et mildere sykdomsforløp og sikre seg. Det er en god forsikring, men alle under 50 eller alle under 40 trenger kanskje ikke ta vaksinen. Da, ikke sant? Da, hvis du er da, fordi da du har dine grunner eller dine meninger rundt det, da er du en vaksineskeptiker, selv om du på en måte er liksom anerkjenner vaksinens, skal vi si, fordeler og effekt og hele pakka, så er det fortsatt, da er du vaksineskeptiker, og du kan til og med også den anti-vaxxer-biten er på en måte veldig beleilig å bruke. Da. Det er blitt som en slags kort. Ja, og det er jo derfor han Joe Rogan havna i hardt vær i Spotify nå, fordi han hadde denne Robert Malone som gjest, og det, her er en fyr som var med på å finne opp teknologien bak disse vaksinene. Han startet med mRNA-teknologien for mange 10 år siden, og har vært involvert i det, og mange andre lignende forskningsemner rundt det her, og han er lege, og det er ikke noe feil med hans credentials rundt det her. Han er jo ekspert på det her, og hvis du hører på det han sier, så er det åpenbart at han vet hva han snakker om. Dessverre så har han en liten tendens til å dele litt sånn fra litt sånn tvilsomme nettsteder av og til, som ødelegger litt for det han da. Så blander han litt sånn fakta og hypoteser og sånt også, men det, ja, det er likevel, det er en samtale da, og det er sånn,
man må ta det for det det har vært. Det tenker jeg altså, det jo, på sluk, altså, jeg tror ingen der ute som sluker noen av altså, noen, jeg aner ikke, men altså, noen som sluker hele episoder her for eksempel med de gjestene jeg har som kan være kontroversielle folk og med andre med meninger, altså, men det virkelig, da har du et virkelig et dårlig vurderingsevne hvis du sluker ting rått fra en podcast eller fra en 2-3 timer samtale hvor alt fra ideer til fakta til hypoteser blandes i en slags mix som det blir når mennesker har en uplanlagt, umanus, hva heter det, uskripta samtale, så, kommer, så blir det på en måte blandet sammen med sånn, og liksom det skal gå 100% etterrettelig, det jo... Det jo for å få perspektiver og nye ideer og nye synsvinkler på ting, og så må man gjøre seg opp nye tanker og nye ideer med det man har fått inn, og gjøre sine egne undersøkelser. Og det, der, det så mye sånn debunking av de der greiene der, som går sånn i detalj på hvert eneste ord som blir sagt, og det på en måte undersøkelser, og liksom, skal liksom plukke alt fra hverandre. Og så det sånn det beste kommentaren jeg har sett under de der debunking-videoene, med så folk som prøver å gjøre seg kjent og store, og få en eksponering av og liksom debunk de kjente, som skal liksom dras, de skal få en effekt av å liksom og kritisere liksom de som i hotzonen da. Så står det bare som kommentarfelt under bare sånn, kan du ikke bare invitere Robert Malone til podcasten din, debattere han, ferdig med det. Mm. Ikke gjør det, ikke sitt der liksom og bare ha en monolog og rist på hodet og se i kamera, dette er helt sykt, dette skjønner jeg ikke hva mener, og dette her er jo dette er full network, og så er det bare sånn, det er så spot on i kommentaren, bare, ja, men ta han inn der, snakk med han, eller en gjest som du på en måte er uenig med, som står for de samme tingene eller er enig med, og så kom fram til ting, i stedet for å sitte der liksom og debunke alene på YouTube. Ja, men det er jo blitt livsfarlig å snakke med folk man er uenig med om en eneste liten ting. Man skal være helt enig med folk om alt, og det jeg skjønner jo de menneskelige fenomenene bak det, fordi hvis det er det som er forventningen, så slipper du jo å tenke. Mm. For hvis du bare forholder deg til at du har visse personer som du stoler helt på, og andre personer som du ikke stoler på i det hele tatt, så gjør det veldig enkelt for deg selv, fordi da slipper du å analysere noe som helst som blir sagt. Da, hvis den personen, jeg liker den personen, da jeg hører på alt de sier, da prosesserer du ingenting, da bare går det rett inn. Mens han her, han liker jeg ikke, han har sagt et eller annet jeg ikke liker, så han bare tar jeg ikke inn i det hele tatt. Og det er jo menneskelig og det er mye det ligger mye evolusjonære fenomener bak det at blant annet rasisme at mange av disse tingene vi mennesker gjør handler jo om å gjøre ting lettere for oss selv at vi tar mentale snarveier for å slippe å gjøre mentalt arbeid som er litt basert på at mennesker før i tiden var det litt flere akutte situasjoner, og vi hadde ikke alltid tid til å sette oss ned og tenke gjennom ting. Mm. Så vi trengte liksom veldig kjappe måter å komme frem til konklusjoner på, og det sitter vi fortsatt litt igjen med i vår biologi. Da. Men det virker som med sosiale medier og mediene sin hang til å liksom dilte etter hva som skjer i sosiale medier og at de journalistene alle sammen er på sosiale medier og det blir sånn hive mind hvor alle skal tenke og mene det samme så kommer den der impulsen veldig tilbake igjen hvor man skal gjøre det veldig enkelt for seg selv og aldri tenke gjennom ting lenger da. Og det er det stikk motsatt av det jeg prøver. Jeg tenker sikkert alt for mye på ting. Går gjennom og sjekker ut om det ene og det andre stemmer. Og, ja, det krever veldig mye mentalt arbeid. Jeg har ikke veldig mye fritid lenger, men jeg bruker en god del av fritiden jeg har til den type ting for å sjekke om det serveres stemmer, eller finne hva som egentlig stemmer. Da. Og jeg skjønner at veldig mange der ute ikke føler de har tid til det, og ikke orker det. Mange har en travel hverdag, og det er digg å bare slappe av i sofaen etter en hard arbeidsdag, og
bara få det rätt in. Men då må man kanske lene sig lite på folk som gör den jobben för dig då. Och pröva att inte utestänga liksom så som du säger att inte utestäng folk som säger ett land du inte är enig med, hvis det är andra ting du är enig med då. Kanske du får lite sån påfyll att det är någon ting som är lite enklare att tänka på efterpå istället för att bara säga si nej eller ja till till allt sammen då. Och hvis de lyckas med Joe Rogan då för exempel och att man ska bara snacka med folk man är enig med eller bara höra från de som snackar om ting som allerede är liksom upplest och vetat att detta är riktigt och aldrig snacka om hypoteser och teorier och och leka lite med tankar om ting, leka lite med fakta, vad är det vi vet, vad är det vi inte vet, kan detta stämma, kan detta ske, vad är de sakliga argumenten för att dessa tingene kan stämma även om vi inte vet eller tror det ännu. Hvis vi taper hela den biten här och bara sitter och hör på vad media till en värd tid menar är riktigt, så går vi egentligen bakover evolutionärt i människans framgång då, för det här är ju en del av vår utveckling som människor och komma fram till nya idéer. Det är ju egentligen den vetenskapliga metoden att komma med nya hypoteser om ting baserat på observationer. Hvis man ska sluta observera och göra sig tankar om det och bara falla tillbaka på vad någon andra har sagt är riktigt, så stoppar ju allt det där upp. Så om munbind och ivermectin och alla dessa tingene här, det har blivit en sån stämning hvor det är medierna som till och med tid bara bestämmer att sån är det. Även om de inte baserar sig på något annat än kanske det är bara politik. Och det så du har personer som mig som är kanske lite för tidigt ute med enkelte tankar och idéer och teorier som senare har visat sig att vara riktiga, och så har du som jag observerar och som är en del av den krigen mot de uvaccinerade då, är att många sitter fast i ting som man mente var sant för ett halvt år eller mer sedan. För exempel detta med vem som smittar då, att uvaccinerade smittar och vaccinerade gör det inte. Det var ju något man trodde. Och då var det heller inte, det var inte något grundlag för det då heller, tillbaka helt i begynnelsen av vaccineringsprogrammet, att man gav intryck av att du får permanent immunitet och du smittar ingen, och det sa ju Joe Biden och många andra har sagt det helt explicit att hvis du tar vaccin så blir du inte sjuk, du blir inte smittad. Det sa de helt explicit. Och så bara 3-4 månader senare så regner det in med folk som är vaccinerade som både blir smittade av syke och dör. Så men så sitter många fortsatt fast i den där sannhets liksom milestolpe då, att det var sant då, så då sitter jag fast där. Selv om det har skett masse i mellomtiden. Och då får du ett väldigt sprik mellan de som är lite mer framoverlente eller som inte förhåller sig egentligen till vad medien säger hela tiden, för man är en kritisk oavhängig tänker. Så du har de och så har du de andra på det helt motsatte sidan av spektret då. Och där blir det ju en väldigt stor konflikt, för då snackar man inte samman i det helt, att då är man på två olika planeter. Men det är ju tänker du sån i det stilla sin liksom, när du ser vi har liksom när vi sitter här 2 timmar och snackar om liksom ting vi är kritiska till och ställer oss frågor här med liksom norska förhållanden och tiltag och sånt. Och så kikar du bara lite på Twitter då, eller på någon ska vi säga alternativa nettsidor som faktiskt täcker det, som vad som föregår, vad som har skett i Australien, vad som har skett i Österrike, hvor, i Frankrike, Belgien och Kanada, inte minst, så tänker jag sån fan alltså det här är samtidigt väldigt väldigt glad att vi inte kom till närheten så långt och så dröjt från myndigheternas håll som de nämnde landet här, hvor det är alltså helt extreme totalitära tillstånd då.
Ja, det jo... Hvis vi bare går tilbake 2 år, og hvis du skulle sett på det som foregår på disse stedene, så det jo helt bøter, uforståelig. Vaksinering, altså det altså Østerrike er vel kanskje det drøyeste landet faktisk, av en lang, jeg vet ikke hvorfor Østerrike, men det noe. Men Canada og han Trudeau begynner nå, liksom, han skal liksom, det liksom idol for hvem kan være covid-fascist på en måte da, at hvem kan være drøyest i å misbruke statens maktmonopol da, til å slå ned på avvikere og demonstranter. Og, det jo fascinerende. I 2020 så hadde man jo alle disse voldelige protestene i USA rundt han Floyd, Black Lives Matter og Antifa og herja på og alt det her. Og da var det liksom, ja selvfølgelig om å alle gå ut og demonstrere og liksom midt i en pandemi sånn, nei da, det ikke så farlig, alle må ut og demonstrere, det veldig viktig å vise støtte for det, selv om kanskje det øker smitte, eller nei da, det øker jo ikke smitte, for dette her en god ting å drive med, bare ja vel, men da var liksom det å gå ut og demonstrere og sånn, det var liksom veldig viktig og demokratisk rett og alt det her, men så kom jo disse korona trailerne, og før det sånne demonstrasjoner mot tiltakene og mot tvangsvaksinering eller mot vaksinemandater og bare munnbind nå. Ja, var det munnbind i Australia, og så ble det lagt i bakken i sånne helt vilde videoer der. Og da plutselig er det ikke en demokratisk liksom rett eller sånn viktig ting å drive med lenger. Da skal det slås ned på, og klart dere må utestenges og sendes hjem, og det er ikke lov å si sånne ting. Og, men det bare viser hvor liksom prinsippløst det hele er. Da. Og det her er jo også hos mediene. De lager et stort føss på vegne av noen demonstrasjoner, mens andre er de liksom helt imot og mener at nei, det er ikke noe, det tar seg ikke bra ut, og det skal man ikke tillate, eller det er veldig negativt. Men han Trudeau har jo satt i gang for første gang i Kanadas historie, The Emergencies Act. Kjenner du til den? Altså det er jo da en sånn unntakstilstands... protokoll da, eller sånn hvor han kan sette noen sånn sivile eller borgerlige rettigheter til side for å oppnå ro og orden i samfunnet hans. Ja. det har vært noen ganske bra sånn politiske debatter i, sånn, så jeg har sett opp sånn fra opposisjonen der faktisk da, som har sagt fra bare sånn, dette her er ikke Canada. Det er et eller annet ekstremt ubehagelig med Trudeau, og som er sånn, og det har vært det siden dag 1. Og det er ikke bare utseendebasert, liksom, fordi at han skiller seg ut sånn, men det er et med hele fyren som bare gir... Ja, men han er jo en sånn ypperste press av woke-kulturen. Det har han alltid vært. Og det er noe med det å liksom... Som man har sett i USA med konservapolitikere som har vært veldig imot homofili eller mange sånne ting, og så blir de avslørt for å være homofile selv og sånn. Man kan få litt inntrykk av at Trudeau har et eller annet han prøver å kompensere for. Det er jo det som slår meg med alle disse som driver så hardt på som det der. Du sier han er skap-antivaxer? Ja, kanskje ikke det, men han ble jo, det ble jo gravd frem at han hadde på seg noe blackface eller noe greier fra ungdomsårene eller noe sånt da. Men han har kanskje en sånn original sin som han prøver å gjøre opp for. Sånn som mange andre sånne skikkelig woke folk ser ut til å ha da. At de skammer seg for et eller annet, og så skal liksom gjøre opp for det da. Mens andre som ikke er skikkelig woke, kanskje egentlig er bedre mennesker enn dem da, mens de får ikke noe cred for det, og du må liksom gå ut og si at du er god. Det har ikke noe å si om du egentlig er god, at du gjør gode gjerninger og
du må liksom gå ut og profilere deg på at du er god. Mm. Fordi da er du god. Du må si at du er god. Du må si at du er antirasist. Da er du et skikkelig godt menneske. Du kan være rasist på privaten eller gjøre rasistiske ting, men så lenge du liksom sier at du er det, så er du det. Mm. Mens andre som er ikke rasister, eller som ikke er rasistiske, de kan bli sånn stemplet som rasister og sånn, fordi de ikke er villige til å gå ut og si «Jeg er antirasist». Mm. Oh, skikke tummen av Wolf. Ok, men la oss se at vi skal begynne å runde her snart, forresten. Det er jo en ting vi ikke har fra, skal vi si, de notatene vi forbereder litt på her, så var da vaksinestrategien. Så du hadde noen ting du hadde lyst til å snakke om. Erna Solberg for et år siden, altså 12. mars i 2021, satt hun ned for et intervju med NRK for å snakke om pandemien og håndteringen av pandemien etter et år. Og der hevdet hun at de gikk inn for den slå ned strategien og tiltaksstrategien, da, at man skulle holde ut med tiltak frem til vaksinen kom. Det var det hun hevdet da. For det første så var jo ikke det sant, noe selvfølgelig NRKs ubrukelige journalister ikke konfronterte henne om, men for da de stengte ned ting 12. mars 2020, så var det veldig lite konkret om vaksinene. Det var jo en påbegynt prosess blant noen av disse selskapene for å se på å lage en vaksine, men det var jo veldig, veldig tidlig i prosessen. Det var ikke noe veldig kommet noe særlig langt da. Og det fantes jo ingen konkrete mål eller estimater for når vaksinen kunne være klar, når man kunne få vaksinert nok mennesker til at det ville ha noe å si. Så det er jo åpenbart ikke sant at man bestemte seg for å stenge ned fordi man visste at vaksinen skulle komme. Og hun sa til og med at man valgte å skulle holde ut til vaksinen kom innen rimelig tid. Med mindre man har fullstendig hulkommelsestap, så er det ingen som husker at de sa at vi skulle at det var innen rimelig tid at en vaksin skulle hjelpe oss ut av tiltakssituasjonen. Fordi de sa jo til å begynne med at dette er bare tiltak vi skal holde på med i noen uker eller måneder og sånn, ikke sant? Det var ikke noe snakk om noen vaksine, fordi vi visste ikke når den ville komme. Mm. Så det er åpenbart ikke sant, det hun sa. Det var i mai 2020 at Holden-utvalget, som ble satt ned for å gi på en måte råd til regjeringen om veien videre, og det var først der jeg finner noen spor av at man hadde en konkret strategi om å holde ut til vaksinen skulle redde oss. Og der la man opp til at i beste fall at vaksinen kunne være tilgjengelig i et eller annet sted i 2021, og at man innen høsten 2021 kunne ha kommet langt nok i vaksineringen til at det kunne monne, da. Sånn at man kunne slutte med tiltak. Og det er jo ingen som mener at det er rimelig tid. Altså, det er 1,5 år fra da man begynte med dette her. Det er jo ikke rimelig tid i det hele tatt. Men det sykeste er jo at Holden-utvalget faktisk fikk rett om når vaksineringen var langt nok på vei. Da. Mm. Fordi det var jo veldig sånn optimistisk scenario på den tiden.
Og merkelig nok så legger også Holden utvalget opp til i den rapporten at det skulle være så å si nesten en permanent immunitet fra vaksinen mot sykdommen, mot viruset. I hvert fall over et år, men jeg husker ikke akkurat detaljene på det, men de la i hvert fall opp til at immuniteten fra vaksinen skulle være veldig langvarig og god. Da. Og det lurer jeg på, hva var det faglige grunnlaget for at Holden Dualg mente det? Fordi i desember 2020 så sa jo han Preben Aavitsland fra FHI at de hadde jo ikke noe kunnskap eller grunn til å si at den vaksinen ville funke mot smitte i det hele tatt. De antok at den ville funke mot alvorlig sykdom. Men fra tidligere erfaringer med vaksiner så var det slett ikke sikkert at den ville fungere noe særlig mot smitteoverføring. Så hvor det kom fra, må man jo lure på. Og så da var jo planen at vi skulle holde ut med tiltak frem til vaksinen kom og reddet oss, og så skulle vaksinen funke, og så skulle vi være ferdig med pandemien. Det var det som var planen. Når nå i september i fjor, da vi på en måte sa at yes, nå har vi vaksinert nok, nå kan vi runde av, nå har vi vunnet, og nå kan vi slutte med det her. Så var jo 70-80% av voksne vaksinerte eller noe sånt da. Så da tenkte man at nå har man på en måte fått til det Holden-utvalget la opp til, og nå er vi ferdig. Så når da det viser seg at vaksinen ikke funker sånn som de hadde tenkt da, og det begynte jo fra sommeren i fjor, da delta-varianten kom, og det begynte å hope seg opp en stor bølge mange steder på slutten av sommeren, av juli og sånn. Da begynte mange av disse statslederne å bli veldig nervøse, fordi hele den, altså vaksinen var det eneste de hadde lagt opp til at skulle redde oss. Det var plan A, det var ingen plan B. Vaksinen var plan A, og det var det eneste vi hadde. Så hvis den ikke funket, så sto man på bar bakke og var tilbake til null. Da. Så da utover høsten, altså det begynte jo i Israel, som var veldig tidlig ute med vaksineringen, der begynte det i juli å hope seg opp med alvorlig syke og døde. Så der fikk man allerede signaler om at her er det noe som ikke er som det skal. Vaksinen mister effekt etter 6 måneder cirka. Mellom 6 til 9 måneder at alvorlig sykdom, effekten mot det går ut. Og mot smitte, at innen 6 måneder er så å si helt ubrukelig mot stanset smitte. I stedet for å ta det innover seg, så innbilte man seg egentlig at det er bare Israel, liksom. De vet ikke, det er noe rart som skjer der, og det har ikke noe å si for oss. Da. I stedet for å gjøre sånn som jeg gjorde, da, 3. september, satt jeg ned med et regneark og begynte å plotte inn et tall og bare se litt på forskningsrapporter og bare, ja, men det her kan jo også skje i Norge om et par måneder da, fordi vi lå et par måneder etter Israel i vaksinasjonskjøret da. Og nå ligger vi ganske høyt, jeg tror ikke vi glemte vel å si det helt innledningsvis, tror jeg, at vi ligger på noen av de høyeste tallene. Ja, akkurat nå så er det flest innlagt med altså i uke 6 rapporten kom i går. Det er flest innlagte med hovedårsak covid. Jeg tror kanskje det er flest noensinne. Eller, det høyeste vi har hatt nivået. På en uke, ja. Eller veldig tett opp til det i hvert fall. Det er meste på siden sommeren i fjor, i hvert fall. Høyeste antallet på en uke.
Og nå har vi jo nettopp på en måte åpnet opp igjen og fjernet alle tiltak igjen. Og jeg har ikke registrert at det er noe sånn der krisestemning, selv om det er sånn. Mm. Men det kommer kanskje. Men så når i oktober-november, når disse signalene fra utlandet eksisterte, så valgte man på en måte å ignorere det, men FHI begynte da med å snuse på tredje dose, fordi da begynte Israel med, hadde begynt med det. De var på sjette dose, de. Men så da begynte man rundt 1. oktober å ordentlig sette i gang da, med tredje dose. Men det var litt sånn der, det var ikke helt sånn der, vi gjør dette fordi nå kommer det til å gå seg snart, fordi vaksineffekten går ut. Det var litt sånn, jeg og mange andre hadde begynt å si at jo, vaksineeffekten begynner å gå ut. Den funker ikke for alltid. Nå må dere høre. Og så de fleste bare, nei da, hvis du er vaksinert, så er du vaksinert, så er det, da er du beskyttet. Og da, FHI brukte til og med begrepet fullt beskyttet eller noe i rapportene sine og sånn. Og det ble sånn, nei, det er ikke sånn det er. Bare se på signalene fra utlandet, hva er det dere snakker om? Og så begynte andelen av de innlagte som var vaksinert begynte å øke fra oktober og utover i fjor. Og rundt uke 40 eller mellom uke 40 og 44 eller noe sånt, så bikka plutselig andelen av vaksinerte over 50% blant de innlagte med hovedårsak covid. Mm. Og da ble de åpenbart ganske nervøse, fordi de hadde liksom klamret seg fast til at nei, men ja, ok, det er noen vaksinerte som blir innlagt, men det er nesten ingen, og liksom, det er jo bare de uvaksinerte som blir innlagt, så dere må gå alle vaksinere dere, og alt er som det skal, og tjo og hei. Men så begynte det tallet å øke og øke og øke, og så kunne de ikke liksom bortforklare det lenger. Da. De prøvde fortsatt å bortforklare det ved å si at jo, men de vaksinerte er fortsatt underrepresentert blant de innlagte, selv om tallene fortsetter å stige. Men liksom økningen stod jo ikke i stil med, for de sa at det er stadig flere som vaksinerer seg, så da må man jo vente at det blir flere vaksinerte som ender opp innlagte, fordi det er så mange av dem, sa de igjen og igjen. Men selve økningen var jo mye større enn økningen i andelen som var vaksinert, fordi den andelen vaksinert, den begynte jo å stagnere. Fordi de fleste som skulle vaksinere seg hadde gjort det, og den begynte å flate ut den vaksineringskurven, men så insisterte de på at veksten var på grunn av økningen, men det var jo ikke noe økning lenger. Så da virker det som noen har bestemt seg for at måten man kommer seg ut av dette her er å begynne å fokusere på de uvaksinerte. Og det begynte Biden med USA ved å liksom si at dette er a pandemic of the unvaccinated. Jeg vet ikke om han var den første som begynte med det slagordet på en måte, men det ble en sånn mantra da, som ble gjentatt rundt om i verden. Jeg skjønte at det kom til å komme, jeg visste at liksom, det liksom vaksiner, du snakket at nå kommer vaksinene, så jeg sikker på, shit, det der kommer til å bli det neste liksom, sånn store, etter man hadde snakket om medisin og munnbind, så lenge tenkte jeg, ok, vaksiner kommer til å bli den neste store greia. Det var jeg sikker på, så tenkte jeg sånn, ok, tenk når de skal begynne å vaksinere barn, da kommer det til å bli en ny store greie. Og det er det som ser ut som å være en stridsspørsmål nå. Skal man vaksinere barn eller ikke? Ja, og det, der hadde man kanskje kommet lenger hvis ikke det hadde vært for dette forklaringsproblemet de fikk når stadig flere vaksinerte endte opp innlagt og døde. Da. Og da
politisk sett så var det jo veldig lurt å da kjøre over på å ta de uvaksinerte. At definere en fiende blant folket og syndebukk, det deres feil at ting skjer, selv om liksom selv om det de vaksinerte som økte i omfang blant de innlagte og døde, så var det likevel de uvaksinerte sin skyld. Det ga jo ingen mening. Og noe av grunnen til at dette skjedde var jo at man ga inntrykk av at de som hadde tatt vaksinen var helt beskyttet. Og det la jo til og med FOI sin teststrategi opp til, TISK-strategien. Fordi på slutten av sommeren 2021 så endret de reglene sånn at vaksinerte skulle ikke rutinemessig testes hvis de var nærkontakter og sånn av smittede. Det var bare husstandsmedlemmer og sånn som skulle testes selv om de var vaksinert. Så det de begynte med å gjøre da var at de la opp til en kunstig nedgang i registreringen av smitte blant vaksinerte, fordi de fjernet den rutinen. Så da la man opp til at mange vaksinerte gikk rundt og var smittet, og trodde de var beskyttet, og oppførte seg som om de var helt beskyttet. Så da har man antageligvis sendt vaksinerte rundt som trojanske hester rundt om i hele samfunnet, og smittet flere og flere folk. Så superspredere? Ja. Og i stedet for da å innrømme dette her, da, så kjører man hardt på de uvaksinerte som samfunnssviker og alt mulig. Og det hjelper jo ikke situasjonen, fordi det er jo blant smitten begynner å spre seg mer og mer mellom og fra de vaksinerte. Og så kommer man dit til nye nedstengninger i desember da. Og da blir det jo veldig ampert, fordi da er det jo selvfølgelig de uvaksinerte sin skyld alt sammen. Og, mens det egentlig, hvis mediene og alle rundt liksom tenker seg litt om, så er det egentlig hele strategien har havarert. Hele strategien med å holde på med tiltak i over et år, at hold ut, en siste dugnad, kom igjen, vi klarer det. Alt sammen bare havarerer jo, nå som den store redningen ikke fungerer som den skulle. Og det er det jo ingen som har villet innrømme blant myndighetene. Det er ingen av dem som vil vedkjenne seg ved at vi valgte feil strategi. Fordi når jeg sier sånne ting, så kommer det alltid noen sånne her besteviser og bare, ja, men hva burde vi gjort da? Så burde vi gjort ingenting og sånn da. Men hvis man ser på Sverige, det som skjedde i Sverige var jo at befolkningen i langt større grad bygde seg opp naturlig immunitet, fordi man i større grad lot smitten spre seg. Og den har jo vist seg å fungere i et år eller mer, i motsetning til vaksinen som avhengig av om man ser på smitte eller alvorlig sykdom, varte opp til 6 eller 9 måneder eller noe sånt. Da. Så det Sverige og andre land som frivillig eller ufrivillig fikk mye mer smitte. Altså i England og mange andre land så fikk man jo masse smitte til tross for at man prøvde så godt man kunne å stanse det med tiltak. Men Sverige hadde nok blant de høyeste andelen av befolkningen som var på en måte naturlig immune. Og hvis man hadde gjort det tidligere i løpet, så hadde man jo unngått disse stadige bølgene, og man hadde ikke vært helt avhengig av at vaksinen funket. Og man ville, for eksempel da, hvis de hadde sluppet løs smitten mer etter påske i 2021, hvis de hadde sluppet den løs mye mer enn de gjorde, så hadde man kunnet
la smitten spre seg blant de som tåler den, blant unge voksne og barn og alt mulig, i hele sommeren 2021 og kanskje litt på våren og på høsten der, da ville man bygge opp masse naturlig immunitet som hadde vart i et år eller mer fremover. Da hadde man kunnet beskytte, altså når de eldre og de sårbare som ble vaksinert tidlig på året 2021, de begynte jo å miste effekten av den i september, oktober, november, desember. Mm. Men så hvis alle de andre i samfunnet, hvis de hadde vært smittet allerede, sånn som vi holder på med nå, for nå gjør vi jo det som vi burde gjort da. Nå har vi på en måte gitt opp på å kjempe imot viruset, og hvis vi hadde gjort det i større grad i fjor, så hadde mange flere vært naturlig immune, og den immuniteten hadde vært helt inntil neste år. Mm. Og da ville jo ikke det gått utover alle disse sårbare gruppene nå i høst. Fordi da ville ikke smitten ha spredd seg sånn som den har gjort. Fordi når vaksineeffekten begynte å... Altså først så begynte effekten å gå ut for de som vaksinerte seg tidligst, de sårbare, de eldre. Og så nå, siden november cirka, så begynte jo mange av de andre som ikke var så sårbare. Da begynte deres vaksineeffekt å gå ut, og da sprer jo smitten seg blant dem. Mm. Og de smitter de eldre og sånt som har mistet effekt av vaksinen, og så begynte man med tredje dose selvfølgelig. Så det tok jo brodden av noe av det, men man var litt for sent ute. Mm. Så nå spørs det hva som skjer fremover, fordi nå mister jo flere og flere av de ikke-sårbare som vaksinerte seg på slutten av sommeren 2021. De begynner å miste effekt mot smitte og alvorlig sykdom. Samtidig som de første som tok tredje dose, de mister også nå effekten av den dosen. Dette skjer nå muligens samtidig. Så det kan godt hende at det blir en veldig kinkig situasjon nå frem mot påske. Det eneste forbeholdet der er at omikron har dukket opp og kan være mindre skadelig. Og det må vi nesten bare håpe at stemmer, men i uke 6 nå så har jo antall døde nesten doblet seg fra uken før. Så det er ikke noe godt tegn hos meg i hvert fall på det. Og poenget mitt er at vi må faktisk ta inn over oss at hele strategien vår har vært feil. Den har havarert. Det er derfor de har gått til krig mot de uvaksinerte, for de ville ikke innrømme det. De så seg ut en fiende for å flytte fokus vekk fra at hele strategien har feilet, og at konsekvensene av den strategien, vi har ikke sett enden på de konsekvensene, og at de nå vil melde seg igjen, antageligvis nå, fremover mot påske. Jeg håper ikke det, men det ser jo sånn ut. Og for fremtiden da, så må vi ta et oppgjør med det her, med tiltakene, at vi må teste og finne ut hva som funket og hva som ikke funket. Ja. Vi må anerkjenne at kanskje det var en dårlig idé å gjøre det sånn, at det kanskje var til tross for at Sverige har høyere dødstall enn oss, men det er jo helt andre årsaker til det, men til tross for det så har Sverige ikke hatt den samme, hvis du sammenligner med andre europeiske land i deres liga i Europa, så har de gjort det mye bedre. Hvorfor det? Jo, det kan være fordi de bygde opp mye mer naturlig immunitet, som var i tråd med pandemiplanene som forelå før alt dette skjedde. Det var jo det man la opp til da, fordi man visste at man kommer aldri unna den smitten. Man kan liksom bare utsette det, men den tar deg til slutt, og da må man velge riktig tidspunkt og la smitten spre seg blant de som tåler det, mens man beskytter de sårbare, og så kanskje en vaksine hjelper midt oppi dette her, men
jeg tror denne strategien vår har feilet helt, og vi kommer til å se veldig mange dårlige konsekvenser av alt sammen fremover, og vi må ta et oppgjør med det. Jeg tror også at vi, jeg nekter å tro at hvis vi har sett den siste lockdown og den siste tiltakene, jeg har en veldig dårlig følelse på det grann der. Det, som jeg sa så helt innledningsvis, det litt for stille nå. Det liksom, det liksom, det litt for stille i skogen nå. Det føles ikke helt godt. Det, det noe som det på gang, om det høringsnotatet som ligger og lurer, eller FHIs nye tiltaksnivåer som skal beskytte sykehuset. Jeg tror ikke vi ferdig med det. Jeg vet ikke, jeg aner ikke hvor vi i løypa engang, altså, men jeg tror ikke vi har greid å gjøre oss helt ferdig med det som vi har vært gjennom den vinteren her, kanskje sånn, sånn lockdown, få innlagt det, men at vi likevel gjør noen sånn, sånne tiltak. Da. Så nei, vi får se. Det gir jo mye til deg og meg å prate om da, i podcasten her. Vi bor jo snart en podcast hvor vi ikke snakker covid-19 også. Det jo andre ting å prate om. Yes. Det blir jo bare covid-19. Vi har ikke snakket om bivirkninger fra vaksinen enda, men der har vi jo gjerne liksom, en annen der, gang. Men, ja, liksom, der er det jo også kanskje greit å få litt tid også til å kunne samle enda mer data, ja. Enda mer grunnlag og konkludere, for det er jo også det er veldig tidlig enda faktisk, liksom, for det er jo en veldig, veldig lang reise også. Mm. Så, men vi kan avslutte med et sitat da, som jeg fant for podden her, fra Christian Aastorp, samfunnsdebattant på Facebook, smart og fin fyr som dukker opp i kommentarfeltene ofte, og har veldig konsise, korte meninger. Og det er så godt å ha hans i kommentarfeltet, ligger alltid høyst opp, liksom. Men han svarer alltid på en setning eller to, og det er sånn, måte, det han har snakket med om nå, sånn, han prøver å gjøre det liksom, så konsentrert som mulig, da. Men han sa et eller annet, samfunn som prioriterer å skåne de eldste og sykeste på bekostning av de yngste, er det ikke mye pent å si om. Med det så kan vi runde av episoden her. Så nok en covid-spesial, er det, kan vi si det sånn? Snakket vi om covid forrige gang også, hvis ikke var valget. Det gjør vi helt sikkert. Og flere blir det sikkert, men vi må jo variere litt også, så må jeg si takk til deg som har hørt på nå i 2,5 time. Vi skal vi snakke med flere. Henrik Vogt kommer kanskje hit en tur, kanskje han Paul-Henrik Hagen også, så vi får se om det blir mer knallhard covid-pandemi-håndteringskritikk her i podcasten. Skal ikke se bort fra det. Takk for at du fikk ordna deg barnefri da, og greide å komme ut på Fornebu her, finne deg en liten lomme i den travle hverdagen. Det var veldig flott å få til. En ting vi har glemt, som vi må nevne, Substacken din. Du har jo satt opp Substack nå, det må vi jo kjøre en liten shout på her. Ja, jeg kommer til å sette opp sånn at hvis du går på gooding.no, så peker den mot den, så gå inn og sjekk ut det. Ja, så hvis du er sånn der sub, hva faen var du snakker om for noe, så er det altså da en slags, det er jo den nye medium.com-plattformen. For uavhengige kritiske tenkere og skribenter, journalister, skam som ikke ved, altså på en måte holder seg innenfor de rammene som Facebook og alle de andre mener er riktige. Ja, der kan du også følge liksom, du følger dine favorittkommentatorer, fritenkere, folk som ytrer seg, skriver ting, alt mulig. Bak noe er gratis, noe er betalingsbur, det er en litt sånn, sånn finansieringsplattform på mange måter, da, som slags på en måte veldig filtrert Facebook, hvor du kan liksom, samle dine beste folk der. Så sjekk ut Substacken til Gooding her. Vi kan vel linke til den i beskrivelsen her, kan vel være såpass raus å få til det, tror jeg. Så kan du sjekke den ut der. Og så takk igjen for besøket. Takk til deg som har hørt på. Takk for meg.